Voorziet. Bare sjekke at den funker. Ja, det gjorde han. Hei. Bare la siste mann få sette seg. Ja, hjertelig velkommen til Litteraturhuset og til lansering av boka Sosiologi, teologi og Helge Honnestads doktoravhandling, skrevet av Jan Ove Ulstein. Dette lanseringsarrangementet er et samarbeid mellom Cappelen Damm Akademisk og Høgskolen i Volda, hvor Jan Ove har jobbet, eller jobber fremdeles. Vi har et veldig spennende program i dag. Vi gleder oss veldig. Så før vi begynner, så tenkte jeg skulle bare gi en sånn kort introduksjon til programmet. Det er to deler. Første del så får vi tre innslag, hvor først Jan Ove da vil presentere boka. Deretter får vi et innlegg fra Rune Slagstad, og så Hallgeir Elstad til slutt før pausen. Så tar vi cirka 15 minutters pause, jeg kommer tilbake til det, og så i del 2 så får vi en panelsamtale ledet av Tor B. Jørgensen. Og han vil da introdusere deltakerne i denne panelsamtalen litt nærmere. Så litt praktisk informasjon. Det er toaletter både ute i ganga og nede i kjelleren. Skulle det bli en brann, så er det to nødutganger. Det er en den trappa som der kom opp, og en her bak, rett ut til venstre. Dette arrangementet streames på YouTube direkte på Cappelen Damm Utdanning sin nettsider. Og det betyr at for det første må dere oppføre dere ordentlig, og så må... Hvis dere kjenner til folk som kunne tenke seg å se dette i etterkant, så er det bare å peke de, søk på Cappelen Damm på YouTube, så skal det være ganske greit å finne. Så, boka er tilgjengelig for salg nede i bokhandelen i første etasje. Det gjelder både boka som vi lanserer her i dag, men også boka som Jan Ove ga ut på denne tida i fjor, som du kan si er forløperen til den boka som lanseres i dag. Ja. Så tror jeg vi går til første post på programmet. Jan Ove, vi har jobbet sammen ganske mye de siste 8 årene. Jeg må si det har vært en stor glede, og jeg synes det er litt stort å være her i dag og få gratulere deg med et stort arbeid som endelig er ferdig. Så først og fremst gratulerer til deg, og vær så god, ordet ditt. Sånn, tenker jeg. Denne boka, den er en del av samme prosjektet som oppbrottsteologi på det lange 70-tallet. Hun kan leses selvstendig, men er i samme tidsrom og delvis med de samme aktørene. En interesse i hele prosjektet er å lese av hvordan de tenkte, medan de tenkte, i akkurat i den konteksten de tenkte i. Det er på en måte et hovedpoeng i bøkene. Temakretsen i denne boka er forholdet mellom sosiologi og teologi og Helge Hognestads avhandling. Og det var som kjent den systematiske bruken av sosiologi i teologien, så var det nye og iaugefallende ved avhandlinga. Men det kom også en svært radikal tillegg i følge, og det var der striden stod. Hognestad kritiserte det bærende i det luthersk-pietistiske symboluniverset, nemlig rettferdiggjøring ved tro alene for det syndige mennesket, basert på Jesus er død for mine synder. I første omgang er det grunngitt i en kunnskapssosiologisk analyse av hvordan bestemte andakter fungerte, men etter hvert også som teologisk kritikk. Jeg skal nå skissere opp hvordan boka er bygd opp og plassere noen poeng. Etter innleggen så kommer den største bolk 2 om religionssosiologien, med vekt på forholdet teologi-sosiologi. Og her tar jeg med bare det første, med trekk fra første fase, jeg får ikke med alt, for å illustrere den åpne og spenningsfylte starten rundt 1970.
Senere kommer mange svært, svært interessante bidrag. Jeg er imponert over de unge religionssosiologene. Til det frivillige kirkelige landsmøtet i 1969 var det levert en utgreiing om reform for den norske kirken. Der tok de i bruk nyere sosiologi, særlig en urban sosiologi, der en så føre seg en mer differensiert samfunn som så kravde andre typer av kirkelig strategi, og arbeid for å møte utfordringene i fritidssamfunnet. Utvalget markerte sitt syn på kirka i to trekk, og en eschatologisk storleik og en sosial. Og der er kirka alltid under endring, og der kommer sosiologien inn. Dette høres ganske informert og samtidsorient relevant ut, men til landsmøtet i 1969 var det sendt inn et innspill fra en gruppe, tilleggsdokumentet, med kritikk av innstillingen, særlig sosiologien. For denne føresett nesten profetisk en utvikling som kyrkja heller må ta stilling til, kritisk stilling til, nemlig urbanisering, regionalisering og utarming av distrikta. Det ble feil sosiologi, og dermed feil teologi. Med i gruppa var både Helge Hognestad og Pål Repstad. På landsmøtet ble det sett ned nok et utvalg, nå for å greie ut stat-kirkeproblemet, og der kom sosiologen Otto Hauglin med. Sammen med Andreas Aarflot og Arthur Berg fremger han kritiske sosiologiske spørsmål til hva som bør være kyrkja sitt syn på samfunnet og egen rolle der. Kyrkja bør ta stilling og ha et syn på staten. Og bak seg hadde de en spørreundersøking av Knut Lundby, som avslørte at 97% av delegatene på dette kyrkjemøtet stemte borgerlig. Det kan kalles faktasant, som vi sa i gamle dager. Sett kontekst på det, så blir det eksplosivt. Dette trekløveret, de framførde kritikk av kyrkja sin funksjon i statsapparatet, og dermed implicit legitimerte den korporative staten, som igjen administrerte seinkapitalismen. Et Marcuse-inspirert poeng. Dette illustrerer da at første fase blir sosiologi brukt både konfronterende og teologisk. Det politiske synet blir kyrkjekrav til rekteskap for, det blir teologi, relevant for læra om kyrkja. Den andre bolken, nei, tredje bolk tre, jeg kommer til da, det er selvstendig analyse av Helge Hognestads avhandling. Der er først perspektivsettet skissert, og avhandlingen først viser bildet av en menighet på valg hos redaktør Matteus etter katastrofen i år 70, med en teologi til oppbrudd. Så tek avhandlingen føre seg kunnskapssosiologien og den kirkeskapte virkelighet, og ser kyrk på kyrkja som samfunnsinstitusjon. Så drøfter hun ei utvalg norske preike, og finner at de legger ikke ut Matteus, men det rådende symboluniverset i kyrkja. Altså, forkynninga blir da legitimering av institusjonen, ikke tekstutlegging. Symbolunivers og legitimering er da nøkkelbegrep i avhandlinga. Kunnskapssosiologien er da oppfattet som en delteori, og marxistisk ideologikritikk er hovedteori. Og i aller siste kapitlet så kommer en annonsert uferdig teologi for seende, der redaktør Matteus spiller hovedrolle for å antyde Jesusimpulsen, ikke i tekstene, men bak dem. Og det her fakkelen brenner i Hognestads teologi, og det der kampen stod om teologien hans. Bolk 4 gir så drøftinga med opponentene. Han får ros, ikke minst for profetisk alvor og mye god sosialetikk, men også for å blande analytisk og normativt, særlig av Per Lønning. Og grunnen til det er nok ganske enkel, at legitimering i delteorien, det er et analytisk begrep,
nede i hovedteorien er normativt dømmende. Det er ideologi, det er falskt medvitt. I tillegg kommer så en brytning med Gustav Wingren om forkynningen. Der blir det klart at rettferdiggjøringslæra ikke bare gjør predikanten dimsynt, men teologen blind. Og sentrale ord for alternativ innhold, tro er et gjerningsord, det er å handle på Jesus-måten. Rettferdiggjøring er å bli gjort rettferdig. Nåde kraft til å gjøre nådige handlinger. Tilgivning er å bli fridd fra falskt medvitt. Frelse skjer når samfunnet er slik at den glade budskapen kan lyde, før det er ingen frelsing. Her er altså ikke noe direkte avvisning av et liv etter døden som man skulle for, men det spiller ikke noen rolle i teologien på det tidspunktet. Teologien er denne siden orientert. Både Guttorm Fløystad og Ussa Wingren inviterte han inn i et luthersk paradigme, der hans mange gode tilslag, og de er mange, kunne komme til sin rett, men han avslo. Han hadde sitt eget. Bolk 5 viser da andre innlegg om avhandling og teologi. Jeg skal nevne dere trekk. Håvard Koppang, han plasserte hans grunnsyn som marxistisk. Når forhold mellom tekstutlegging og applisering ikke var et avleggingsforhold, så kom tolkingen fra marxistisk virkelighetssyn. Evald Lundgren kritiserte heller for manglende marxisme i utføringen av avhandlinger. Han var for lite marxist. Hognestad erkjente at han manglet materiale for å kunne bruke marxistisk ideologikritikk på kirkeinstitusjonen, altså påvise at kirka indirekte legitimerte det urettferdige kapitalistiske systemet. Men han kunne grunngi at det var et viktig spørsmål. Olav Ågedal, han mente at vekta på praksis og oppråd røper et marxistisk sanningsomgrep. Han spurte ikke om hele teologien var en institusjonsløs opprådsideologi, for uten institusjon er det ingen institusjon å legitimere. Og Kjetter Stemple er like lite sanningsgaranti som prestekragen. Eva Lundgren igjen mente at Hognestad var på rett vei, men hang fast i den radikale teologien, som ikke kjente sine praksisrøter. Djupstrukturen i språket formet teologien. Så henne Hognestad-kritikk var en teologikritikk, ikke minst av den radikale teologien. Så har vi kommet til bolk 6, og den refererer først en konferanse om kirken i samfunnet, arrangert av Forskningsrådet. Den var litt fristilt fra Hognestad-debatten. Der kom det til en viss brytning mellom tolkning og empiri, og tolkning av empiri. Så i denne bolken oppsummerer jeg forholdet teologi og sosiologi. Og ettersom jeg hopper over denne historien, så konkluderer jeg med at sosiologien må være en dialogvitenskap, ikke bare en hjelpevitenskap. Veldig mange sa det samme der. På samme empiri kan disse fagtradisjonene stille med sine teoriperspektiv og erkjenningsleiende interesse til gjensidig nytte. Dessuten, det er det neste, siden sosiologi ikke er teologi, må sosiologien til sist takes inn i en teologisk referanseramme. Helge Aarflot tok den inn i si. Det var en luthersk modell, kodeordet er lov, evangelium. Og der gav han sosiologien full kompetanse på lov av sitt område og uten teologisering. Og andre hadde andre teologiske referanseramme. Det betyr at det får litt ulik bruk av samme sosiologi. Hognestad hadde også å si, neste bolk avklarer litt hva det kunne være. Og bolk 7, den er kanskje den mest dramatiske historisk sett, for den gir en kunnskapssosiologisk framstilling av det som blir kalt Hognestad-saken, da han ville bli prest. En institusjonsløs teologi ble testet innenfor kirkeinstitusjonen sine standarder. For en prest er det formulert i ordinasjonsløftet, det vil si den lutherske vedkjenningen med sentrum i symboluniverset,
Och det var akkurat det Hognestad hade avvist. Oslo biskop gav inte kolas som regeln, alltså en anbefaling. Men Hognestad var utnämnt av statsråd Einar Førde, och det är ett saumfaring av teologien med hans vid bägge fakultet. Detta kan Hallgren Elstad säga mer om. Och det är lite speciellt av bägge huvudpersonerna i den konflikten sitter i salen. Både Andreas Årflot och Helge Hognestad, och bägge smiler till varandra. det är grett. Alltså, det jag gör, det är 40 år efter. Jag skildrar detta här vid att bli extrem sociolog, nästan, här perioden. Och där olika roller i institutionen, där Oslo biskop var i maktposition, helt klart. Och det är notabene inte ett övergrepp i en institution, men knytt till det ansvar han har fått tilldelt och en roll som han ska sköta. Teologien till Hognestad utvecklas lite i löpet av perioden, tror jag. Ett träck är att det är mer det skapningsorienterade, att det är viktigt att gå in i den livs- och utfallningsprocessen himmelen och jorden skaper har på gång på jorden. Och det blir ett väldigt vackra vision om det och om ett vitalt fällskap. Eja var vi där. Ett annat och mer uvanligt träck pekar i rättning av utveckling av teologin av senare. Inge Lönning, han kallar teologin för traditionell panteisme. Jag syns inte det är helt träffande. För det drejer sig heller och mer om att Gud vid människa blir bevisst på jorden. Och det var citat. Jag har inte analyserat teologin vidare in i det nyreligiösa universum. Men jag ser här ett samband med det som senare blir Gud i människa. Och i rättning från det sociala till det mer psykologiska eller underliga. Men ni stod där. För min period var ute. Och det är väldigt många goda poäng som vi inte har fått med. Köp boken. Polk 8 drägg likväl några linjer fram ett press från en anonym fagfälla. Han eller hon ville ha några linjer fram till idag. Och det skaffade vi mycket arbete och måtte bli liten. Det skulle inte bli en ny bok. Då det gäller sociologi, teologi, så konstaterar jag att bilder från 1980 det har hållit sig. Pål Repstad vill nog ha sina kommentarer till det. Men det är han som är min huvudkilde till det. När det gäller teologin till Hognestad så ser jag inte direkt märka av den teologin som existerar. Men skift i kontext är först till att det som var utvändigt sett var huvudträck, nämligen institutionslösa, institutionskritiska och avvisningar av rättfärdighets lära, det har fått en sväckad position i den nya religiositeten. Och det är dokumenterat för religionssociologin. Kontext vill påverka teologin utan tvil, kvar så. Jag prövar att sända spörsmål från 1980-kontexten, inte dagens kontext. Knut Lundby han sätter upp alternativ tillpassning eller förskansning i möte med sekulariseringen. Gustav Wingren har varit lite mer principiell. Han sa att växling är nödvändig i kyrka för kontinuitetens skuld och i teologin. Men det måste vara något i texter som inte kommer från kontexten, ellers är det ren avspegling, ren tillpassning. Där står testen i ett postsekulärt samfund sett från 1980. Tusen tack, Jan Ove. Jeg glemte helt å introdusere meg selv. Jeg heter Simon Aase, og jeg jobber da i forlaget som har utgitt denne boka, Cappelen Damm. Da er det over til neste post. Da har vi vært så heldige å få samfunnsforsker og forfatter Rune Slagstad til å holde et innlegg. Vær så god, Rune. Ordet er ditt. Thank you.
Er det allerede posisjon? En sen kveldstime tidlig i mars fikk jeg en telefon fra Jan Ove Ulstein. Han inviterte meg til å innlede ved lanseringen av hans nye bok nå i mai. Jeg var litt overrasket siden jeg hadde fått anledning til å være med på lanseringen av bind 1 i fjor i mai, men jeg takket umiddelbart ja. Jeg ante jo ikke den gang at jeg første påskedag ble hasteinnlagt på Ullevål sykehus. Og jeg bare tenkte meg litt om. Jeg har øvd litt på det. Altså, jeg ble innlagt på Ullevål, operert for ryggprolaps med mer av en av Ullevåls fremragende neurokirurger. Operasjonen var vellykket, men det var på høy tid. Langvarig rehabilitering venter med retur til normaliteten. I mer enn 10 år har jeg kjempet for å bevare Ullevål. Dette var mitt første opphold bak på innsiden av sykehuset. 2 uker på nevrokirurgen, som var helt sentral 22. juli 2011, da Ullevål-kirurgene ifølge Gjørv-kommisjonens uttalelse gjennomførte livreddende kirurgi i verdensklasse. Ok. Jeg er under mitt opphold blitt dypt imponert og takknemlig. I mitt neste liv vil jeg bli nevrokirurg. Jeg er fortsatt på Ullevål, men har fått perm. Det er dette Ullevål som skandaløst nok noen helsebyråkrater for enhver pris vil jevne med jorden. Velsignet først av Høyres Bent Høie, og nå til sist av finansteknokraten Svein Gjedrem, statsminister Støre og hans helsepolitiske assistent Ingvild Kjerkol. Slik skal Ullevål, som er regulert for sykehusformål, legges ut til eiendomsspekulanter av typen Ivar Tollefsen, hvis datter tidligere i vinter ble sendt til Schweiz, medbringende 45 milliarder kroner. Etter dette preludiet over til dagens tekst. Det er beveger seg fra teologi, fra medisin til teologi, men det er beslektede vitenskaper, det gjelder liv og død. Bind 2, som vi i dag har, om opprørsteologien på det lange 70-tallet, har som titel sosiologi, som nevnt, sosiologi, teologi og Helge Hognestads doktoravhandling, ikke akkurat en tabloid boktitel. Til glede for noen eller til skuffelse for andre, jeg er langt mindre kritisk til bind 2 enn jeg var til bind 1. Vi er presentert for en meget saklig og utførlig fremstilling av Hognestad og hans sak, med undertitel Møte og konflikt. Ikke minst, boken er virkelig en anerkjennelse av Helge Hognestads uomtvistelige betydning. Ikke en av hans likesinnede i og for seg, men anerkjennelse fra Volda, og det er ikke småtterier. Og det er 40 år etter Hognestad-striden. Hognestad-debattens kilder reiser seg gjennom Ulsteins omhyggelige referat. Det kan riktig nok til tider bli vel mye av det gode gjennom Ulsteins omhyggelige referat. Stedvis kan han ligge litt flatt på kildene, men Ulstein har med sin grunnighet gjort med boken et historisk aktstykke. Jeg gratulerer Ulstein med dette solide arbeidet. Jeg vil tilby noen randbemerkninger, trekke noen linjer her og der, og antyde litt mer av kontekst enn det vi får. Bind 1 hadde titel, bind 1 omtalte jeg under titel Det kirkelige hamskiftet. Det var jo en forskyvning fra 70-tallets oppmerksomhet om han som laget disse bokhyllene her, Trond Egrim, som om det var verdens midtpunkt. Det var jo kirken som tusenårig tradisjon som ikke fikk komme i skyggen av AKP-religionen. Men nå har vi kommet med Ulsteins bok, er vi kommet i sentrum av det som også skjedde på 70-tallet, og kirkens bevegelse fra å være en konservativ samfunnsstøtte til en venstre-radikal aktør. Nå var ikke bind 1 i og for seg min primære interesse. Omkring 1970,
da denne begynner i boken der, forlot jeg kirken og teologien. Gikk over til politikken. Politikken som politikk, ikke som kirkepolitikk eller kirken som politisk institusjon. Bind 2 er langt nærmere min egen interesse for teologien og troen som sådan. Selv var og er jeg særlig tiltalt av den dype, eksistensielle dimensjonen ved Helge Hognestads tale og skrift. Jeg sto Helge Hognestad nær, meget nær, vil jeg si, gjennom en 15-årsperiode fra midten av 1970-tallet. Og siden dette ikke et familieselskap, heter Helge også i fortsettelsen Hognestad. Vi ble kjent ved at stipendiat Hognestad dukket opp på mitt seminar på Institutt for sosiologi på Blindern. Hognestad var en, og er en søkende sjel som søkte utover den familiære teologiske krets. Hognestad hadde allerede den gang kastet seg over Peter Berger og Thomas Luckmans The Social Construction of Reality. Den retningsgivende studie fra Hognestad, som han oppdaget i Tübingen, som jo er høyborgen for tysk avantgardistisk teologi. Dit kom han etter skjellsettende opphold hos den urbane teolog i Sheffield og hans konsentrasjon om fattigstrøkene i Sheffield tidlig på 70-tallet. Selv ble jeg kjent med Berger og Luckmann gjennom Habermas, hvis seminariet fulgte i Frankfurt i 1969, og blant annet hadde Berger og Luckmann som tema. Sånn sett var Helge, Hognestad og jeg på samme sporet. Det er to måter å nærme seg en bok på. Lese den forfra eller lese den bakfra. Denne boken her leser jeg bakfra. Personregister, litteraturliste. Og hva fant jeg der? Jo, jeg var jo interessert i meg selv selvfølgelig, som jeg er det meste av tiden. Nasjonalstrateger selvfølgelig. Og en artikkel om Bultmann jeg skrev i 1968. Men så stilte jeg spørsmålet, hvor er Gud skapt i vårt bilde? Utgitt i 1980, på initiativ av Helge Hognestad. Egentlig frukten av vårt sosiologisk-teologiske møte. Da jeg konfronterte Ulstein med hvorfor denne var fraværende, svarte han, ikke noe nytt der. Ja, vel, jeg var litt overrasket. Det er jo ikke bare Helge Hognestad, selv om han kanskje gjentok noe av seg selv. Det gjør vi jo alle. Det var to teologer og en skapteolog. Det var altså Hognestad, og den andre teologen var Ebbe Reichelt, mainstream norsk lutherdom, en konservativ rabulist, en høyt skattet lektor ved Sagene læreskole. Og så var det skapteologen da. Selv var jeg fjernere fra teologien og kristendommen enn jeg er i dag, slik det fremgår av et stort oppslag i Dagbladet, som var sterkt interessert i denne boken. Jeg tenkte jeg kunne referere et par setninger fra forordet, hvor det, vi sier at til tross for forskjellige utgangspunkt og standpunkter som stemmer fra det kristne til det ikke-kristne, har vi en felles erfaring i religionens og kirkens dilemmaer i vår tid. Den spenningsfylte samhørighet mellom forfatterne kan kanskje best antydes med to sitater. Det ene er en graffiti-dialog fra Londons undergrunnsbane. Gud er død, Nietzsche. Nietzsche er død, Gud. Det andre er den marxistiske filosofen Ernst Bloch. Bare en ateist kan være en god kristen. Bare en kristen kan være en god ateist. Og som vil skjønne, så var det jeg som hadde provosert frem disse to utsagnene. Det var signert i forordet av alle tre, men de skrev et PS, Hognestad og Reichelt. Vi gjør oppmerksom på at også Bloch er død. Vel, det var lanseringsfest for denne boken hjemme hos Reichel, som jeg benytter anledningen til å minne om ute i Bærum. Og i huset Reichel så var det to kirketradisjoner som ble ført sammen. Ebbe Reichel var jo barnebarn av den legendariske misjonærgiganten Carl Ludwig Reichelt, og deretter hans sønn Gerhard, med et åpen blikk som gjaldt dem begge for buddhistisk religion. Sissel Reichelt, hans frue, var barnebarn av biskop Eivind Berggrav. Dette var altså på 1980, men det var i realiteten det gamle DNS fra 1960 i reprise med undertegnelse om ungdomsinnslaget.
Det var litt sånn, og det var jo innlegg, blant annet av Francis Sayers, det de var, det vil si å være moderne, litt innlegg, og han fikk svar av sin fetter, Hans Fredrik Dahl. Han kunne si hvordan det var å være kulturradikal moderne, det var før han hadde konvertert til paven. Og den som takket for maten var praksgründeren Tor Bjerkman. Dette var altså, dette er for så vidt en beskrivelse av hva Dag Solstad skrev i Ari Larsnes, hvor de, den røde og den blå formannskandidaten spilte firehendig sammen på generalforsamling. Det var litt av den atmosfæren. Ulstein vil plassere Hognestad i kontekst. Og Hognestads gjennomslag, også i den mer eller mindre kulturradikale kontekst, hører også med her. Jeg savnet kulturradikalismen i bind 1 og gjør det fortsatt i bind 2. Her, fordi det gjelder sosiologien. Den nye norske sosiologien var gjennom 60- og 70-tallet en overveiende kulturradikal sosiologi, og derved kirkefremmed sosiologi. Ulik... Det var to ulike fagtradisjoner, selvfølgelig, sosiologi og teologi. Men forskjellen er jo at teologien har jo en tusenårig tradisjon, i norsk sammenheng i alle fall noen hundre. Sosiologien var knapt et par tiår gammel i Norge. Derfor er nok Ulstein litt for rask, går litt for rask over til å snakke om sosiologien og teologien. Begge litt historieløst presentert. Og det er nok sånn at jeg ville forventet litt mer av konteksten. Det blir med en artikkel av Willy Martinussen om norsk sosiologi, og han var jo for så vidt en interessant person i seg selv, men det dekker ikke norsk sosiologi i sin helhet. Og jeg spør også, når det er 70-tallet, forholdet sosiologi og teologi, Hernest maktutredning var jo på 70-tallet, den finnes ikke her. Og det kan jo si, det er jo interessant med Hernest maktutredning, er jo at denne prestesønnen hadde i sin utredning helt glemt kirken. Men beklager var den da han noen år senere ble kirkestatsråd og utnevnte den første kvinnelige biskop, Rosemarie Køhn, en av Hognestads nære venner, også teologisk. Et par bemerkninger om teologien i de skiftende kunnskapsregimene. Hognestad blir litt for tett knyttet til den samtidige teologiske kontekst. Det er ofte belysende med å ta et steg tilbake, et steg tilbake, og jeg tar et steg tilbake. Vendingen mot historien omkring 1900. Ikke bare teologien, men også der. Og det var den historisk-kritiske metode, historisk-kritiske blikk på også de bibelske skrifter, bekjennelseskriftene, og med Johannes Ording som den sentrale skikkelse, den liberale teologiske bannerfører, som førte frem til splittelsen mellom MF og TF i 1907-1908. Og i denne orienteringen var Jesus et kontroversielt tema fra Johannes Ording til Jakob Jervel på 1960-tallet. Det historiske blikk. Hognestad hviler i sin doktoravhandling tungt nettopp på denne historiske vending i sin bruk av den redaksjonshistoriske metode i analysen av Matteusevangeliet. Arbeiderpartistaten var jo et samfunnsvitenskapelig kunnskapsregime. Sosialøkonomien betyr ikke noe i denne sammenheng. Men helsevitenskapen var jo sentral for så vidt i regi av Karl Leving, og han mente jo som kjent at helvete burde avskaffes av helsepolitiske grunner. Men de nye samfunnsvitenskapene, inklusiv psykologi og psykoanalyse, som hadde en forhistorie også på teologisk hold, Berggrav og Schjelderup, blant annet. Men det er sosiologien, ikke psykologien og psykoanalysen, som er tema hos Ulstein. Dens gjennomslag er Arbeiderpartistaten gjennom 70-tallet, med sosiologenes forbigående utfordring av det sosialøkonomiske hegemoniet. Ulstein refererer til en artikkel om religion i det norske samfunnet 1975, skrevet av Otto Hauglin. Og her sier jeg, citerer, her har altså den ferske religionssosiologien fått sin plass i et sosiologisk standardverk. Tja, det er jo litt sosiologens age for de nye disiplinene. Standardverk, det var jo helt nytt. Det var ikke noe standardverk, det var knappt bitte, tror jeg. Men det var altså, det er sosiologens age for den nye samfunnsvitenskap.
Og i dette standardverket som Jan Forstein førte religionen en fascinerende omskiftelig tilværelse. I den kulturradikale tradisjonen var det mildt sagt en dyp ambivalens til religion og kirke. I den første utgaven i 1968 var religionen overdratt Thomas Mathisen, vel nærmest som en slags kompensasjon for at rettsvesen og fengsel var tillatt rivalen Lils Kristi. Men i den forutgående sensilutgaven av det norske samfunnet fra 1966 hadde Mathisen gitt en innledende presisering, ulik de øvrige forfatterne, om at han ikke var, citat, noen ekspert på de sosiologiske spørsmål som reiser seg i forbindelse med religiøse institusjoner og organisasjoner, og det har han jo helt rett i. Jeg siterer videre. Dette forholdet har gjort arbeidet med nærværende kapittel vanskelig og preger utvilsomt min fremstilling, citat slutt. Hans konklusjon hadde vært at til tross for vitenskapens fremskritt ville ikke minst på, citat, på det individualpsykologiske plan være vanskelig å finne helt fullverdige funksjonelle alternativer til religion. Dette er religionssosiologen av 1966. To år senere, i den første bokutgaven, altså i 1968, hadde Mathisen fått religionssosiologisk assistanse fra Otto Hauglin, diakonhjemmets rektor. I 1975 var så Hauglin rykket opp som enig forfatter av religionskapitlet. Men det varte ikke lenge. I neste utgave i 1986 var religionen plassert i kapitlet Minoriteter i Norge. Og en av disse minoriteter var statskirken. Den spesifikke interesse for religionssosiologien på det tidlige 70-tall var en kristensosialistisk spesialitet. Den blir av Ulstein utførlig og interessant presentert. Det var til dels empirisk kirkesosiologi, Knut Lindby, men også mer inngående religionssosiologi av prinsipiell art, Olav Ågedal og Pål Repstad. Hognestad er ikke en vanlig kristensosialist, sier Ulstein. Nei, han var overhovedet ingen kristensosialist, men en kristensosialist. Det er viktig at det bindestreken ikke nødvendigvis alltid er med. Han skiller seg helt fra det, men har ikke noe med det miljøet helt tatt. Hognestad og sosiologien egentlig intet hadde... Hognestad hadde egentlig intet med den øvrige kirke- eller religionssosiologi å bestille. Riktig nok var Ågetals andagsanalyser beslektet med Hognestads analyser, men Hognestad hadde først og fremst et normativt sikte med sin sosiologisk orienterte andagsanalyse. Forkynnelsen var hans anliggende, og berede grunnen for en mer rammende forkynnelse. Gir kirkens forkynnelse mening, spurte han. Den var ikke lenger troverdig, selv om den kunne oppleves troverdig innenfor visse mindre kretser. Via de fenologiske sosiologene, Peter Berger og Thomas Luckmann, ville Hognestad knytte nærmere til folks livsverden, som jo er det fenomenologiske nøkkelbegrepet også hos Berger og Luckmann, og blir sentralt i hans analyser. Hognestad var ikke stipendiat ved teologisk fakultet eller ved Institutt for sosiologi. Han var stipendiat ved praktikum, praktisk teologisk seminar. Hans interesse gjaldt homilitikken, prekenlære. Og det originale og egenartede ved Hognestads prosjekt fremkommer hos Ulstein, og jeg betoner det enda sterkere, litt mer. Han var ikke en teologisk teoretiker, men praktiker, en forkynner, en karismatisk forkynner. Det skulle forkynnes på en ny måte som nådde vanlige folk. Det var vanlige folks tid. Tur. Hognestads religionssosiologiske vei var original og egenartet. Ingen norsk kopi, ingen internasjonal kopi. Den hadde en vedvarende, vil si, og understreket sett, åndelig dimensjon. Bare til dels beslektet med 68, men egentlig ikke så mye det. Hognestad var ikke en 68-er. Litt beslektet med 68, dens individuelle subjektivisme, individuell selvrealisering, men hos Hognestad som en erfaringsreligiøs trosorientering. Jeg understreker erfaringsreligiøs trosorientering. Hognestads kirkekritikk ble med rette oppfattet som anti-institusjonell, men bare en viss forstand. Jeg vil si kun i det forbigående anti-institusjonell. Hos Hognestad var det selvrealisering som selvoverskridelse. Det var hos Hognestad tidlig en
spenningsfylt tematikk mellom selvrealisering på den ene side og den kommunitære dimensjonen, det kirkelige fellesskapet på den andre. Ulstein presenterer striden Hognestad og Flott på en grundig og fair måte. Åflott er jo på en måte var og er kirkeinstitusjonen in persona. Biskop i Oslo fra 1978, dette jo to år før 1980, frem til 1988, han var biskopkollegiets suverene primar, så også i den gang, også i den tid Per Lønning var det. Han var den suverene. Han en fremragende kirkehistoriker, og utvilsomt kirkens fremste nasjonale strateg de siste 10 årene av 1900-tallet. Eklesiologien, ikke homiletikken, men eklesiologien, kirkelæren, var sentral og er sentral for Åflott. Let the church be the church, utgående 1988 og utgår på norsk, etter, la kirken være kirke, med en brodd mot den politiserte kirke, altså bind 1 av Ulsteins bok. Eklesiologien har ikke vært den lutherske kirkens, heller ikke den norske kirkens sterkeste side. Åflott er et unntak. Et annet er Bernt Oftestad, han er vel ikke her i dag, men han illustrerer også en av grunnene til protestantismens berøringsangst overfor eklesiologien. Man kan lett bli katolikk av det. Det tema som er ved forholdet mellom med spørsmålet om biskopelig kollas, som Ulstein nevnte, gjelder jo forholdet om embedsplikt og lojalitet, som stod sentralt i diskusjonen. Og en kilde her er jo Confessio Augustana, Lutherdommens bibel fra 1530, signert Philip Melanchthon. En minimumsdefinisjon er i artikkel 7 i Confessio Augustana. Kirken er de helliges forsamling hvor evangeliet forkynnes rent og sakramentene blir rett forvaltet. Vi kan vel forestille oss konstellasjonen biskop Åflott versus karlskapellan Hognestad i bispegården. Jeg vet ikke om det var slik, men nå kan vi jo få avklart det her i dag. Kanskje biskopen satte med Augustana på det ene kneet, og karlskapellanens, den kirkeskapte virkelighet, på det andre. Og det er klart at Hognestad måtte i balanse mellom disse to knær og stolt overfor Philip Melanchthon og denne stedlige representant vanskelig klar å stå det igjennom. Vel, jeg vil si at det var noe positivistisk av Augustanas og Åflotts insistering på troens kjensgjerninger. Fakta. Den teologiske positivismen ble skarpt analysert og kritisert i 1870-årene av Markus Jakob Monrad, og den han hadde kritisert var Gisel Jonsson. Og jeg vet jo at Åflott har stor sans for Monrad. Jeg skulle ønske at kirkehistorikeren Åflott i 1982 hadde lyttet litt mer til Monrad og hans kritikk av Jonssons trospositivisme av 1870. Det er flere legitime tradisjoner i den norske kirke, ikke bare bibel og bekjennelse. Underlig lite reflektert innimellom av kirkens menn da kirkes Hognestad-tiden raste. Hognestad er ikke en kjetter. Med sin forkynnelse ville Hognestad trekke til dels kirkefremmede til kirken, ikke støte den bort fra kirken. Norsk debatt, også kirkedebatten, kan stundom få noe visst provinsielt over seg. Også Ulstein hadde stått seg på å løfte blikket litt mer. Jeg bringer inn Ernst Troels, den samtidige kollega av, og venn av Max Weber, men urettmessig kommet i skyggen av Weber i religionssosiologien. Ulstein nevner ham i en parentes, uten helt å se hva han har fått mellom hendene. Han nevner også Jon Norme, som jeg alltid nevner når jeg har anledning til å holde et teologisk foredrag. Det nevner han også i det, denne gang. Han skrev sin store avhandling om Ernst Troels i 1950. Troels og det moderne livsproblem. Norme selvfølgelig en av de største teologene på 1900-tallet. Troels var en av sin tids betydeligste teologer. Til forskjell fra Weber var han ikke i religiøse spørsmål umusikalsk, som Weber sier om seg selv, og har masse brakt videre. Trolls analyse av ulike religiøse organisasjonsformer er relevant for belysning av Åflott-Hognestad-konfrontasjonen med dens lokalteologiske etterdønninger.
men også av Hognestads egen teologiske utvikling. Trolls skilte i en studie fra 1912 mellom kirke og sekt. Kirken er romslig med akseptasjon av forskjeller, av mangfold. Den har ifølge Trolls evnen til å samle opp i seg, integrere ulike kirkelige menighetsretninger, samt tilpasse skiftende omgivelser og inngå kompromisser mellom religiøse idealer og politisk-økonomiske rammer. Sektene er sammenslutninger av mindre grupper med bevisste, strenge kristne som gjerne betoner sin moralske renhet og er opptatt av strenge religiøse kontrollmekanismer. Trolls ville nok hatt glede av å studere for eksempel Geilo-møte i sånne scene. Det skal for øvrig ikke mye fantasi til for å se relevansen av denne distinksjonen også for Hognestad-saken. En moderne kirke som har problemer med den liberale offentlighet er på vei mot sekten. Ulstein har ikke helt fri for en sekterisk innsnevring av kirken i omtale av for eksempel TFs innstilling til Hognestad-saken. Sitat, «De legitimerer Hognestad for den liberale offentligheten der heiagjengen til Hognestad held frem.» Og heiagjeng er en formulering han bruker flere ganger i sin studie. Heiagjengen i offentligheten. Det var mye medieståk omkring Helge Hognestad, sier Ulstein. Vel, kirken har ofte, også hos Ulstein, slitt med å forstå og avfinne seg med eksistensen av den liberale offentlighet. Nå førte Trolls også inn en tredje organisasjonsform, spiritualiteten. Dens potensiale var dannelsen av emosjonelle fellesskap med flytende grenser. Lenge ansett som et marginalt fenomen, men med økende aktualitet for å forstå ekspansjonen av individualiserende, mer eller mindre New Age-aktige strømninger. Jeg skulle anta at Paul Epstad og Jan Olav Henriksens studie over Sørlandsprosjektet, God After the Church Lost Control, fra 2022, som vi vil høre mer om, passer inn her. Trolls er utvilsomt interessant for å belyse også Hognestads post-årflott utvikling. Sosiologien forbigående hos Hognestad, det sentrale for ham omkring 1980, var den åndelige dimensjonen. Det moderne samfunnet er i en åndelig krise. Det var Hognestads åndelige dimensjon som appellerte i et land med svak sans for det åndelige liv, i kulturen, i filosofien og i kirken og teologien. Jeg har sagt det i en tidligere, ingen kan gjenta det nå, at da jeg etter noen år på TF forlot det, var det fordi jeg syntes det var litt noe åndsforlatt over TF. Jeg må vente litt til. Sank inn. Ja, nei. Det åndelige vedvarende tilstedeværelse hos Hognestad illustreres også av åndegruppen, som jeg blir klar over. Den fortsatte, den ble etablert på 70-tallet og fortsatte gjennom de neste 10 årene og måtte selvfølgelig fra sin siste samling på Hamar. Den ble etablert i opposisjon til TFs dominerende skikkelser. Foruten Hognestad var i denne gruppen Rosemarie Køhn, Dagny Kaul, Kari Mollestad, Carl Bjerklund og Martin Ravnal Hauge. Det er altså en viss kontinuitet hos Hognestad fra 70-tallet og Hognestad av i dag med ny tid og ny åndelighet. Denne boken her fra 2015. Hognestads åndelige testamente. Men det er en viktig forskjell. Hognestad er til dels marginalisert i kirken. Den norske kirka har gått glipp av en fruktbar spenning mellom de kirkeinstitusjonelle, kirkens objektive ånd, om vi skal bruke det, og det subjektivt åndelige. Hognestads teologi, dens åndelige spiritualitet, er blitt institusjonsløs, ville Trolls ha sagt. Det er lett å glemme hva Hognestad sa allerede i 1980, og faktisk i intervjuet som vi hadde, vi tre, i Dagbladet. Vi kommer ikke unna at kirken er en sentral institusjon, og at den burde spille en mye viktigere rolle enn den gjør. Da Hognestad forlot pressestillingen i Høvik i 1982 til fordel for statsstipendiatstillingen, blir kirken i realiteten fratatt en viktig inspirasjonsfigur.
Sigmund Strømme, som var sjef for Kappel omkring 1980, før og etter, fortalte at da Helge Hognestad forlot kirken, så forsvant interessen for hans bøker som stein hos Kappel. Det er jo en veldig interessant bemerkning. Det var nettopp denne konstellasjonen, hans tilknytning til kirken, spenningsforholdet til den, som ga han vitaliteten i befolkningen. I det øyeblikket han løsrev seg, eller ble løsrevet, så falt han i betydelig grad av interesse. Det er tankevekkende, både for den og for enhver. Og for meg representerer den norske kirke ved Andreas Aarflot og Helge Hognestad to peler i den norske kirke. Ikke de to eneste, men to viktige peler. Det er også tankevekkende hvor lite opptatt en skarpsindig teolog som Per Lønning, som jeg har stor sans for, han er en av mine dannelsesagenter, var, hvor lite opptatt han var av den åndelige dimensjonen ved Hognestads forkynnelse. Slik det fremkom blant annet i diverse utvekslinger i Aftenposten vinteren 1983. Lønning illustrerte der en nedlatende, nærmest pavelig, belærende bergensk arroganse, som det fortsatt finnes eksempler på, men dog ikke på det pavelige, men bare på det arrogante. Lønning ble klokt parert av en bergenserinne, min klassevenninne fra Kattens latinlinje, religionshistorikeren Gro Steinsland. Jeg har et par sider igjen. Holder det ut. Erfaring i stedet for dogmer var en av Hognestads avisoverskrifter i 1983. Den kunne nærmest oppfattes som en hilsen til hans tidligere TF-professor Einar Molland, som hadde satt konsensusteologien på en formel allerede på 30-tallet, og som kom til å forene TF og MF gjennom Gerdersen-epoken. Vi tror på dogmene, sa Molland i 31-32. Til denne konsensustradisjonen vil jeg også plassere Aarflot. Hognestad var, og er, derimot en erfaringsteolog, en åndelig erfaringsteolog. Den som er derved kan jo bli at vi vender tilbake til en klassisk strid i norsk teologi og kirkeliv mellom mer eller mindre dogmetro, konsensusteologer mot erfaringsteologer. Og derved knyttes utvilsomt Hognestad forbindelsen til Johannes Ording, utgangspunktet for den store kirketriden. Med hans studie fra 1904, hans erfaringsreligiøse studie, den kirkelige bekjennelse. Og den erfaringsteologiske retning, den forente jo på den ene side den liberale fløy med Ording, og på den andre side den pietistiske fløy med Ole Hallesby. De var begge erfaringsreligiøse teologer, men på hver sin fløy. Og i forbifarten, før vi fronten i de klassiske frontene igjen reetableres i dagens debatt, gir jeg bare for minne om at en samtidig studie av Ordings, altså den kirkelige bekjennelse, som har fått ny aktualitet blant så vel protestanter som katolikker, er William James' Varieties of a Religious Experience fra 1902. En religionsfilosofisk analyse av de religiøse erfaringer, som i dag er blitt en grunntekst for blant annet filosofen Charles Taylor, sosiologen Hans Joas og religionssosiologen Robert Beller. Alle med det, jeg kan si, et religionsevolutionistisk perspektiv. Og det er jo også Hognestads perspektiv i ny tid, ny åndelighet. Hognestad har på en måte vært en teologisk avantgardist i en litt for trang norsk kirke. Det gjelder også dette erfaringsreligiøse. Jeg skulle selv ønsket at Hognestad hadde tatt inn over seg denne nye religionsfilosofiske vending, som er helt i hans ånd.
den ville gitt ham også mer avstand til New Age-strømninger. Det ville kunne gitt Hognestads bidrag større teologisk betydning og kanskje større gjennomslag. Men andre kan gå videre den veien. De burde da legge veien om den jødiske, tyske religionssosiolog Max Scheler. Og i denne forsamlingen hvor jeg så opp til flere teologer, siterer jeg titel på tysk, Die Stellung des Menschen im Kosmos fra 1928, som han utgav på slutten av sitt liv i sitt beste alder, omtrent på min alder. Scheler var nærmest en skjult inspirasjonsfigur for den filosofiske reorienteringen omkring 68, som Habermas formulerte. Og Scheler studie gjaldt jo altså menneskets posisjon i kosmos. Også Hognestad la seg inspirere av Habermas og hans emansipatoriske kritiske teori. Habermas har den evne at han syndom skjuler sine kilder, også i det gjorde han også i denne sammenheng. Scheler opererte, som Habermas 40 år senere, med tre vitensformer. Herredømmeviten, altså for Habermas teknisk viten, dannelsesviten, praktisk interesse, eller praktisk viten, som Habermas sier, og frelsesviten, forløsningsviten, emansipatorisk interesse, ifølge Habermas. Det er på tysk, religionenes, das Lösungs- und Heilswesen der Religion. Religionenes, forløsnings- og frelsesviten. Emancipatorisk interesse forsvant hos Habermas, hos den postmetafysiske Habermas. Men Hognestad er forblitt trofast mot den metafysiske og den religiøse forløsningsviten, som Scheler har formulert. Jeg kommer til min avsluttende punkt. Hognestads betydning er, Ulstein har en formulering om Hognestads betydning på slutten av sin studie. Spør vi, sier han, om teologien til Hognestad påvirker ettertida, så starter svaret med et nei. Her utgir Ulstein en stor bok om 70-tallsteologien med Hognestads doktorhandlige titel, og hevder samtidig at Hognestad har vært uten teologisk betydning. Hadde han skjermen vært i dag, så ville han sagt at Ulstein bedriver selvrefererende inkonsistens. Det er intet i Ulsteins materiale som tyder på at han er grunnlag for å fremsette en slik påstand. Noen impressionistiske undersøkelser kan tyde på at Ulsteins bastante dom ikke uten videre kan aksepteres. Nå ligger det for det første Hognestads betydning selvfølgelig ikke i det rent teologiske, men i det praktisk teologiske, i det forkynnende. En kilde sier, Hognestad var lærer ved praktikum på 70-tallet og lærte, citat, en generasjon TF-prester å preke i kommunikasjon med menneskene selv og deres liv. Og domprosten i Hamar, intet mindre, sier Hognestad var en symbolfigur i kirkens kampår, enten man var enig med ham eller ikke. Et passet sted å begynne en slik undersøkelse kunne være blant presten i Mjøsregionen med Hamar i sentrum. Det er en kontinuitet fra Kjellrup, videre via Rosemarie Køhn til Helge Hognestad, som nå holder til på Hamar. La meg til sist vende tilbake til hovedstadsområdet og vise til Paulus kirke på Grünerløkka, hvor sogneprest Grete Hauge i en årrekke har øvet en betydelig tiltrekningskraft som ikke var helt ulik Hognestads i Høvik. I alle fall åpenbart inspirert av Hognestad selv. Grete Hauge gjorde Paulus til et samlingssted for kirke og kultur. Musikk, teater og politikk, men i evangeliets ånd. Paulus ble et hjem på jorden for mange med en høyere himmel over seg. Grete Hauge var også hun en uredd fornyer av norsk kirkeliv. Tusen takk til Rune Slagstad. Neste mann ut er Hallgeir Elstad. Elstad er prest, professor ved Teologisk fakultet, Universitetet i Oslo. Vær så god, tror jeg bare sier. Ordet er ditt. Takk. Aller først så vil jeg få gratulere med boka.
Jan Ove Ulstein har gitt et svært grundig bidrag til tolkninga av Helge Hognestads avhandling og debatten rundt den. Og i sånne kirkehistoriske oversiktsframstillinger så kan man jo lese litt om Hognestad-saken med overskrift, men nå har vi jo virkelig fått en som går inn i det og gjør det meget grundig og meget detaljert. Og det er fortjenestefullt. Så har han jo det med å skrive stort og omfattende, to store bøker, på det lange 70-tallet. Som jo dette er, og det er jo en, i en viss forstand en samtidshistorie, og det ser vi jo her når flere av historiens aktører er til stede på første benk. Ulstein, jeg får også bruke etternavnet da, Ulstein bruker benevnelsen Hognestad-saken, når kirkeinstitusjonen er arena for brytningen og diskusjon. Nærmere bestemt, Hognestad-saken oppsto når Hognestad ønsket å bli prest og søkte prestestilling. Det dreg mye med seg, skrev Ulstein, og det er sant nok. Det drog mye med seg. Mitt bidrag her er å se litt nærmere på da den såkalte Hognestad-saken. Og det er jo flere ting den handler om. Den handler om teologi, selvfølgelig. Den handler om forpliktelser knyttet til ordinasjonsløftet som prest. Det handler også om forholdet mellom prest og biskop, som vi også har hørt. Og det handler om kirkens forhold til staten, kort sagt på ordning. Og så blir jo Hognestad-saken i høyeste grad en mediasak, som også Ulstein skriver om. Hos Ulstein så er Hognestad-saken delt inn i to faser. Fase 1 gjelder prosessen fra Hognestad søker prestestillinga i Høvik, kallskapelandstillinga, til han blir tilsatt av kongen i statsråd. Mens fase 2 går fra at han er blitt ansatt til han sier opp sin stilling og blir statsstipendiat fra 1. januar 1985. Man kan jo si at Ulstein følger Hognestad ut av kirkedøra, og det er avslutningen på fase 2. På grunn av tida så kunne jeg jo tenke med å problematisere for så vidt. Det er mulig at man burde tenke Hognestad-saken lenger enn det. Det kan jeg komme inn på hvis jeg får tid, men det får bli til senere. Fra et kirkehistorisk ståsted så er det selvfølgelig flere perspektiv som kan anlegges ved behandlingen av Hognestad-saken. Og det er noe også som handler om historisk kontekst. Og en viktig historisk tekst, som også Ulstein i høyeste grad er inne på, men som er viktig for å forstå Hognestad-saken, og også se slektskap mellom andre saker som er oppe i tiden, det er jo spørsmålet om kirkestatforholdet, og kirkestatsspørsmålet, som jo er brennende på denne tida. Og samme år, som altså, ja, utnevnelsen kom vel i juni 1980, og i oktober så legger regjeringen fram sin stortingsmelding om kirke og stat. Og her er statskirkespørsmålet, tenker jeg, også en viktig kontekst for dette. Og rent sånn historisk, kirkehistorisk, så kan man jo også si på hvilken måte demonstrerer Hognestad-saken i det minste noen dilemmaer ved datidens statskirkeordning. Og ellers så har vi jo også andre stridsspørsmål i samtiden, ikke minst abortspørsmålet,
som jo også på mange måter blir en debatt om statskirkeordningen. Tenker på Per Lønnings avgang i 1975 og så videre i prosess mot det. Altså, her er det også en aktualisering av statskirkespørsmål i noen saker som oppleves, oppfattes som stridssaker eller stridsspørsmål. Det er ikke nødvendig for meg å gå detaljert inn i selve det konkrete akkurat i de ulike stadiene og prosessene i dette, for det synes jeg Ulstein har gjort på en forbindelig og god måte. Men det som kan være et poeng, det er jo å se at fra noen hold så ble jo Hognestads utnevnelse møtt med kritikk, fordi man mente at det var et statlig overgrep mot kirken, altså på grunn av at regjeringen hadde utnevnt på tvers av de kirkelige instanser. Og nettopp i den diskusjonen så kom jo statskirkespørsmålet veldig fort opp. Altså dette viser at statskirkeordningen er problematisk. Kirken bør ikke overstyres av staten, ble det sagt. Og det handlet jo også om hva var kompetanseforholdet mellom biskopen, altså kirken på den ene side, og staten da på den andre, som da utnevnte. Men ser vi det i et større kirkehistorisk perspektiv, og det er det jeg har tenkt å gjøre nå ganske kjapt, det er å se dette at Hognestad-sakens forløp i stor grad fulgte det som var den tidligere Skjeldrup-sakens mønster. Det er jo nevnt forbindelsen her til Skjeldrup, og det er definitivt en viktig parallell. Det skal jeg også komme litt inn på. Men altså Skjeldrup-saken på 1950-tallet, som startet med en helvetestale av Ole Hallesby, erfaringsteologen Ole Hallesby, i radio i januar 1953, og som da ble påtalt ganske fort av Skjeldrup, biskop i Hamar, og som da etter hvert ble en Skjeldrup-sak, da Skjeldrup tok saken opp med kirkedepartementet og ba om en avklaring. Situasjonen var jo, som dere vet, at Skjeldrup i sin disputt med Hallesby hadde avvist helvete og sagt at en forestilling om helvete ikke hører hjemme i kjærlighetens religion. Det var på en måte spissformuleringen til Skjeldrup. Og da, aha, sa Hallesby, da har du satt deg imot kirkens bekjennelse, du har satt deg imot skriftens ord, og du har brutt med dine løfter som biskop. Så ble etter hvert situasjonen også i Hamar så vanskelig at han ville ha klare linjer i Skjeldrup, og han sendte saken til departementet for avgjørelse. Det var jo statskirkesystemet og muligheten av det. Og det departementet da gjorde, det var nøyaktig det samme som i Hognestad-saken. Man reagerte med å sende spørsmålet til høring. Til høring blant de andre biskopene og de to teologiske fakultetene. Og også i Skjeldrup-saken finner departementet støtte i uttalelsen fra TF. MF konkluderte med at biskopen, og nå er vi på Skjeldrup-saken, hadde gjort seg skyld i læreavvik, og at han derfor burde tilholdes å ta sin tolkning opp til alvorlig revisjon. Man konkluderte altså ikke formelt med at biskopen måtte gå av, men gikk så langt som det var mulig uten å si det med rene ord,
Og la meg sitere konklusjonen fra menighetsfakultetet på 50-tallet. Konklusjonen av disse drøftelser av det spørsmål Skjeldrup har reist, kan da formuleres slik at den avvikelse fra kirkens bekjennelse som biskopen har gitt uttrykk for under striden om den evige fortapelse, er uforenlig med den forpliktelse på bekjennelsen han som prest og biskop har overtatt, og at han derfor bør tilholdes og ta sin tolkning av disse ting opp til alvorlig revisjon, sitat slutt. TF konkluderte helt motsatt. Sitat, fakultetet er av den oppfatning at biskop Skjeldrup både kan og bør fortsette sin gjerning som biskop. Vi vil gå så langt som til å hevde at han har en forpliktelse til å fortsette. En annen utgang av denne sak ville føre til at mange mennesker som med rette hører hjemme i vår folkekirke ville komme til å kjenne seg hjemløse i den, sitat slutt. Kanskje burde TF ha sagt noenlunde av det samme i 1980, men det gjorde de altså ikke. Her er poenget, den romslige folkekirke i TFs uttalelse. Men det som er interessant og som er verdt å legge merke til, det er at TFs uttalelse er sterkere og mer entydig i Skjeldrup-saken enn den var i Hagnestad-saken. Regjeringen, det vil si kongen i statsråd, konkluderte på bakgrunn av TFs uttalelsen med at Skjeldrup ikke hadde satt seg ut over bekjennelsen og sin forpliktelse som biskop, og kunne dermed fortsette i sitt embete. Og på tilsvarende måte, med støtte i TFs uttalelse, ble likeledes Hognestad utnevnt til prest i Høvik. Uten biskopens kolas, som jeg har vært inne på, så måtte han riktig nok innsette seg selv. Men det er også andre, på andre måter, det er etter mitt syn klare likheter mellom Skjeldrup-saken og Hognestad-saken. Det gjelder ikke minst det jeg kan kalle hovedpersonenes popularitet. Både Skjeldrup og Hognestad hadde folket med seg. Det gjaldt de som var medlemmer av folkekirken, og som gjerne brukte kirken i forbindelse med livsritene, men ikke nødvendigvis oppsøkte den så mye ved gudstjenester, kanskje med unntak av julaften. De som altså var døpt og konfirmert, gjerne også gift i kirken, men som ikke uten videre kunne identifisere seg med en indre menighetskjerne. De to ble, Skjeldrup og Hognestad, ble en slags kirkelige folkehelter. Begge ønsket de en åpnere folkekirke. Her sitter jo også Skjeldrups biograf, Pål Repstad, en bok som jeg har hatt glede stadig å vende tilbake til om Skjeldrup og Skjeldrups liv. Men dette, ikke sant, titelen «Mannen som vil åpne kirken», jeg tror det er begge de tos prosjekter, egentlig. Jeg er helt ut på det. Så det bør også, samme titel bør komme når det skal skrives biografi om Helge Hognestad, tenker jeg. For jeg tror det er det som er det store prosjektet. Egentlig. Både Skjeldrup-saken og Hognestad-saken var på sin måte mediasaker. Den siste, mer enn den første. Fordi vi hadde jo også fått fjernsynet. Til og med i farger. Og begge var på sin måte mediepersonligheter. Og det tenker jeg er viktig aspekt, og det støtte som begge fikk, den tilslutning, kirkekaffen i Høvik, etter innsettelsen og videre, altså folk kom, det var
svær oppslutning og så videre. Det, vi fikk høre det i radioen, det var på TV. Altså, det er viktige, viktige elementer i dette. De var på en måte, de var folkets menn da, i den forstand. Og jeg, det er jo veldig interessant, jeg vet ikke om det skjedde, det tror jeg ikke skjedde i Hognestad-saken, men vi vet jo fra helvetesdebatten eller Skjeldrup-saken at fylkestinget, det var enten, det måtte jo være Hedmark eller Oppland, en av de som da hadde møte og som da forfattet en resolusjon hvor de sa at de, hvor fylkestinget samlet sånn og sånn, helt slutter opp om biskop Skjeldrups syn i helvetesaken. Der tror jeg det er både første og eneste gang at et dogmatisk spørsmål på en måte er blitt gjenstand for behandling i fylkestinget. Men det forteller noe om den folkelige engasjementet som var i dette. Det var nok ikke helt tilsvarende i Hognestad-saken, men vi så også der en form for ja, type folkelig mobilisering. Da. Jamfør dette med boksalget som gikk ned, er jo også interessant i så henseende. Sammenligningen med Skjeldrup er heller ikke fullendt før vi har nevnt, og da går jeg tilbake til Hognestads avhandlingsarbeid, at denne også ble sammenlignet med Christian Skjeldrups. Og den som gjør det, det er en av de mange ex-auditorio, det var et vel av dem. Og en av dem som opponerte ex-auditorio var jo professor Jakob Jervel ved Teologisk Fakultet. Han var altså ikke ordinær opponent. Og han sier, jeg må få sitere... Han sier Helge Hognestads doktoravhandling er et eksperiment og et meget utradisjonelt arbeid, sa han. På en uvanlig, dristig, modig måte har doktoranden overskredet faggrensene. I dag vil vi jo ha jublet. Det er jo ikke noe som er bedre enn tverrfaglighet. Men du var for tidlig, Helge. Unnskyld, Hognestad. På en uvanlig distig måte. Men så sier han, og det er det interessante her, man må antagelig 55 år tilbake for å finne noe tilsvarende eksperiment i norsk teologi. Og så viser Jervel til Christian Skjeldrups disputas i 1923, da han forsvarte avhandlingen om sitat, religionens sannhet i lys av den relativitetsteoretiske virkelighetsoppfatning. Sitat slutt. Så der er det ligger. Og jeg tenker, det er jo et vesentlig poeng her. Dette var, mente Jervel, altså like dristig som Hognestads avhandling. Også den faglige dristigheten hadde de to, Skjeldrup og Hognestad, til felles. Resultatet. Hva ble det med Hognestad-saken? Ja, den forsvant jo, på en måte. Hognestad gikk videre. Den gled over, ble på en måte litt glemt, og det skjønte jeg jo etter hvert. Når jeg skulle holde innføringskurs i kirkehistorie på Teologisk fakultet, og tenkte at alle vet jo hvem Hognestad var og sånn, og Jervel og sånn. Men da jeg var klar over at studentene hadde ikke peiling, de hadde ikke hørt om den, da skjønte jeg at dette tilhører nå kirkehistorien. Så nå må man begynne å undervise i dette. Men nå har vi jo fått fantastisk støtte i din framstilling, Ulstein, så det er jo kjempeviktig. Men det er også et poeng, og kanskje burde du ha tatt det med. Jeg skal avrunde med det her. Og det er, hva førte dette? Det har vært snakk om dette med kirkelig institusjonelt. Hva førte Hognestad-saken til? Jo, den førte jo til at det ble opprettet et eget organ i den norske kirke, nemlig den såkalte lærenemnda.
det må vi jo kunne si en institusjonell frukt. Nå finns det ikke lenger, da, riktig nok. Men i den tiden den eksisterte, en institusjonell frukt av, eller hva vi skal kalle det, kanskje ikke frukt, men i alle fall et resultat. En konsekvens. Altså det jo 1981 ble det opprettet et offentlig utvalg for å utrede hvordan lærespørsmål skulle behandles. For det var dette man falt ned på og fokuserte. Hognestad-sagen hadde vist at dette med lærespørsmål veldig vanskelig i kirken, og vi har ikke noe skikkelig behandling for det. Dette utvalget ble ledet av MF-professor Ivar Asheim, og det la fram sin innstilling i 1985, samme år som Hognestad gikk ut. Og det sentrale forslaget var å opprette et nytt organ for behandling av læresaker, og dette dannet grunnlaget da i sin tur for at den norske kirkes lærenemnd ble opprettet i 1987. Nemnda skulle være et rådgivende organ som skulle gi uttalelser i saker som ble forelagt den og gjaldt læresaker. Blant annet tjenestesaker, for eksempel, og tilsettingssaker. Den definitive avgjørelsen i slike saker lå fremdeles, altså i statskirkeordningen, hos kongen. Slik den hadde gjort i forbindelse med Skjeldrup-saken og Hognestad-saken. Så vet vi at det tok ganske lang tid før lærernemnda fikk noe å behandle. Det ble et nytt stridsspørsmål, men det skal vi ikke komme inn på her. Takk. Tusen takk til Hallgeir Erlstad. Da er det tid for en liten pause. Klokka er nå 7:55. Vi begynner med del 2. Om et kvarter, altså 10:30. Takk.
panelsamtale, ledet av tidligere biskop i Sør-Hålogaland, Tor B. Jørgensen. Tor, vær så god. Takk. Takk for at du gikk over til fornavnet også, da. Så kan vi se hvordan vi håndterer det fremover. Det kan bli litt kaotisk i forholdet mellom både begge navn og det familiære enkelte fornavnet, da. Men det er en stor oppgave som jeg har fått, synes jeg. Jeg er ikke sikker på om jeg skal takke deg, Jan Ove, for å utfordre meg til å prøve å lede dette nå i etterkant. Vi har hørt gedigende innspill på det arbeidet som du har gjort, og som har imponert alle oss som har hatt anledning til å se litt nærmere på det, de to bindene. Det er fantastisk hva du har gitt oss av historisk materiale, som også er understreket av innleggene her nå. Og jeg må si at jeg er like imponert over forlaget, da. Simon, som har utgitt disse to bindene. Det er ikke alle som er så heldige å få utgitt det de mener er veldig viktig. Så dette er godt å ha som materiale framover. Hvordan gjør vi nå en såkalt panelsamtale her? Og jeg vil si det at du, Jan Ove Ulstein, du har jo da hatt en hånd med i hvordan dette skal gjøres, og du har også invitert to medspillere til å være med i panelet. Og jeg skal etter hvert avsløre hvem det er, fordi det er to typer innspill, noe som går på sosiologibiten, og noe som går på den kirkelige håndteringen av det. Så det kommer nå i to biter framover. Men før vi nå gjør noe mer, så tenker jeg at det ville vært veldig artig å hørt litt grann om hvordan Helge Hognestad nå har opplevd disse to-tre innleggene som han har hørt. Så Helge Hognestad, kan du nå komme fram? Og så skal du sette deg som den første i panelet her. Den. Det var en liten test på hvor spreke vi er i knær og sånt å komme opp på her, men vi greide det. Det er veldig smart, er det ikke det? Du greier det teknikken bak der å få oss med. Flott. Ja, men er det noe lyd? Ja, ja, nå er det veldig lyd på deg. Ja, ja. Ja, så spørsmålet er vel egentlig ganske enkelt. Nå har du hørt først Jan Oves gjennomgang av verket sitt, som du har formodentlig vært veldig aktiv i måten å lese på, og du har hørt to innlegg, og jeg må si det, Rune Slagstad, det var veldig interessant å høre på din presentasjon og din vilje til å komme hit fra soteseng. Så det synes jeg vi skal gi deg en ekstra applaus for. Og det er ikke til noe forkleinelse for ditt innlegg, Hallgeir. Så takk skal dere ha alle sammen. Og så, hva sitter du igjen med etter å ha hørt denne presentasjonen av ditt bidrag da fram til 1980, begynnelsen av 1980-tallet? Ja, for det første så må jeg si jeg er ganske smigret av å bli sammenlignet med Christian Schjeldrup. Det er ikke så dumt. Det var fantastisk det å ha med det med seg og se det i min sak i det perspektivet der. Men så, og jeg har lest altså boka til Jan Ove Ulstein med stor interesse og ganske imponert over den dokumentasjon som du har latt oss få del i. Det blir et oppslagsverk, stående, klassisk, vil jeg tro, for den 70-årene der. Fantastisk. Og så, ellers har jeg bare, det var Rune Slagstads, hva skal jeg kalle det? Det var et fantastisk, poetisk innlegg. Det som kanskje berørte meg aller mest, som jeg følte meg, sånn er det. Det er det du fremhever med den åndelige dimensjonen. Det er, jeg
jeg når folk spør hvem jeg og sånn, så kjenner jeg meg som prest. Jeg prest for, mer enn noe annet. Og nå det kanskje ikke så mange år til jeg kommer til å dø, men da ønsker jeg på gravstenen at det skal stå prest. Altså fordi det føler jeg. Det hele mitt liv dreier seg om den åndelige dimensjonen. Og mitt møte med Matteus evangeliet i sin tid, det var jo at jeg der møtte en åndelig forfatter som talte inn i sin tid. Han var jo ikke bundet av noen bekjennelseskrifter eller historier og sånn. Han fremstilte seg selv som en skriftlærd som hentet fram nytt og gammelt fra sitt forråd, sier han om seg selv. Og han har stått fritt, helt fritt, fordi han hadde virkelig et anliggende overfor dem som han skrev for. Så Matteus på en måte vekket en spiritualitet i meg, og så siden så har det og er fortsatt det dominerende i mitt liv. Nå tenker jeg at du gjorde noe dumt når du ikke bare lot oss få lov til å sitte og snakke sammen her videre, for jeg har minst 20 spørsmål til som jeg kunne ha tenkt meg å få deg til å kommentere. Men vi har fått andre til å hjelpe oss med det etter et visst system, da, og du blir sittende her nå, Helge Hognestad, sånn at du kan være med og kommentere etter hvert. Og nå er det altså en religionssosiologisk bit som vi først skal ta tak i. Og der har vi bedt deg, Pål Repstad, om du kan si noe om det og din lesning av denne boka i et sånt perspektiv. Du kalte deg selv for avdanket professor i religionssosiologi ved Universitetet i Agder, men det betyr emeritus, men jeg tror også en aktiv emeritus på ditt fagfelt. Så vær så god. Ja, takk, og takk for invitasjonen, Jan Ove Ulstein. Jeg skal først og fremst si noe om religionssosiologiens utvikling i Norge, som jo er et viktig tema, men dog et bitema i boka. Ulstein forlenger stadig 70-tallet, og han har også noen korte skisser mot slutten av boka av norsk religionssosiologi helt fram til 2022, der han blant annet sist i boka gir litt oppmerksomhet til en bok som Jan Olav Henriksen og jeg skrev sammen og fikk utgitt i fjor. En bok med en veldig lang titel, God After the Church Lost Control, Sociological Analysis and Critical Constructive Theology. Jeg har bare lyst til å skyte inn, Rune Slagstad, at den handler ikke om Sørlandet, den handler om Nord-Europa med vekt på Norge. Men det kan jo hende at Sørlandet spøker i bakgrunnen, hvem vet. Vel, det er mulig å få tid til å si litt om den også, i en bestemt sammenheng. Det var religionssosiologi, som Rune nevnte, før 1970 også i Norge. John Nome, Edvard Vogt, Svein Rokkan og andre. Men la oss gå til rundt 1970. Og aller først, når en har passert 76 og nettopp tatt covid-vaksine nummer 5, så må det være tilgitt at den blir litt nostalgisk og anekdotisk. Ulstein vier ganske mye oppmerksomhet til samfunnsviterne Olaf Ågedal, Knut Lundby og undertegnede, og teologen Helge Aarflot. Og det vakte hos meg ganske sterke minner om en kollokviegruppe som bestod nettopp av oss fire. For drøye 50 år siden så holdt vi på med oppgaver på det vi i dag ville kalle masternivå. Vi hadde vennlige veiledere som ikke hadde noe særlig faglig å by på innenfor religionssosiologi. Så vi skolerte oss selv innenfor denne deldisciplinen, og vi hadde en intens glede av det, en oppdagerglede. Tre av oss havna som
professorer Helge Aaflot døde dessverre så alt for tidlig. Jeg satte stor pris på at Ulstein har løftet fram en del av Helge Aaflot sentrale arbeider i skjæringsfeltet mellom sosiologi og teologi. Det andre mer private minnet mitt, det gjelder boka Rød preikestol, som jeg fikk gitt ut på samlaget i 1973, og som Ulstein refererer en del fra. Det var nok en debattbok, mer enn en fagbok i streng forstand. Men det er riktig som Ulstein skriver, at den har en religionssosiologisk basis som særlig den norske kirkes funksjon i samfunnet. Boka kom på samlaget. Jeg var nynorsk sympatisør, men opplært i bokmål, så jeg strevde litt med oversettelsen og fikk kjeft av en redaksjonssjef i samlaget. Men altså Andreas Gartveit, forlagssjefen, han ville ha den boka. Og så er bakgrunnen at boka ble først antatt og skulle gis ut på Nomi forlag i Stavanger, altså Misjonsselskapets forlag. Men så kom det brev fra en litt ille berørt forlagsredaktør. Noen hadde tydeligvis snakket sammen, og forlaget hadde ombestemt seg. Boka var for kontroversiell, heter det. Jeg nevner dette som en slags illustrasjon, men også som en inngang til at kristne sosialister var riktig nok velkomne i vårt lands, i vår kirkes, og langt på vei også dagens spalter i disse årene. Men venstreorienterte samfunnsvitere var ikke like velkomne overalt i det kristelige landskapet. Og det er på den bakgrunnen vi må forstå et slagord som Ulstein nevner flere ganger, teologisk konservativ, politisk radikal. Og det er også på den bakgrunnen de litt trange vilkårene, tross alt i kirkelig sammenheng, som ligger bak den flittige bruken av referanser til den lutherske to-regimentslære i denne tida. Jeg tror jeg aldri jeg brukte dette slagordet selv, men Ulstein har helt rett når han skriver om at de første kristensosialisterne brukte to-regimentslære til å skape et frirom for venstreorientert politikk og samfunnskritisk analyse. Politikken skulle ligge i fornuftens rike, og det gjorde det legitimt for oss å samarbeide med og dele syn med andre enn det KrF som den gang dominerte de fleste kristenlederes politiske profil. Så det var et taktisk element der. Vi ville ikke ta alle kampene på en gang. Men det var ikke bare taktikk. Det var mange samfunnsvitere og kristensosialister, det var jo litt flytende grenser der, som hadde bedehusbakgrunn fra Sørlandet og Vestlandet og Østfold, og var preget av det. Etter hvert så ble nok mange, som også påpekes i boka, i vårt sosiologiske arbeid preget av en positiv holdning til folkekirka. Vi lette etter og vi fant mange vitnesbyrd om folk flests lille tro, og vi advarte mot å bruke ord som allmenn religiøsitet, nærmest som et skjellsord. Men det var litt senere. I starten så kan en, som det også går frem av boka, finne eksempler på at vi markerte litt advarende mot at kirkemedlemmer flests religion ikke samsvarte helt med kirkas offisielle lære. Blant annet i Hauglins rapport fra Nærby og i det kirkelige reformarbeidet som noen av oss blandet oss inn i. Så ble vi mer positive til folkekirka etter hvert, og bak de endringene blant norske religionssosiologer, så tror jeg nok en kan spore noen personlige reiser hos noen av de sentrale aktørene, fra en bakgrunn i lavkirkelige tradisjoner til mer åpenhet for folkekirke og religiøs pluralisme. Snart så kom det da en ny generasjon, kanskje gjennomsnittlig 3-4 år yngre enn oss. Generasjonene kom tett i den perioden. Og de kritiserte, delvis var de bosatt på Haugtun, de kritiserte konseptet teologisk, konservativ, politisk, radikal. Da ble det mer
legitimt med teologikritikk og frigjøringsteologi i ulike former, og kristne motiver og sosialetiske standpunkter ble knyttet sammen bredere og tettere. En kan kanskje også si at i forholdet mellom teologi og sosiologi eksisterte for mange av oss en form for to-regimentslære. Vi fant en slags løsning i Peter Burgers tese om metodologisk ateisme. Når vi gjør sosiologiske analyser, så ser vi religionen som et sosialt fenomen, uten å bruke Gud som uavhengig variabel. Det er som i moderne historieskriving, også på konservative kristne institusjoner. Det er sosiale drivkrefter som skaper endring, også religiøs endring. Men i sosiale drivkrefter ligger også folks religiøse, brennende eller mer og mindre brennende overbevisninger. Sosiologien er metodologisk ateistisk, men ikke substansielt ateistisk. Sosiologen kan si noe om all religion, men kan ikke si alt om religionen. Det finnes andre legitime perspektiver enn det sosiologiske på religion, for eksempel etiske, estetiske og religiøse perspektiver. Jeg synes fremdeles dette synet står seg, og teolog Jan Olav Henriksen og sosiolog Pål Repstad har markert det senest i denne boka fra i fjor. «We have no intention of making a fusion of sociology and theology», står det i forordet. Det kan være noe litt bokholderaktig over det. Nå snakker jeg som sosiolog, nå snakker jeg som kristen. Men de forsøkene som har vært gjort på å fusionere sosiologi og teologi gjennom årene, synes jeg blir uklare, både teologien og sosiologien. Og de som tegner opp en absolutt motsetning mellom de to disiplinene og stiller folk på valget mellom de, sånn som for eksempel teologen John Milbank gjorde for noen ti år siden, de immuniserer kirke og teologi mot viktig kritikk. Jan-Ove Ulstein kommenterer at Berger og Luckmans kunnskapssosiologi ble en form for fellesgods blant unge norske religionssosiologer, og det er helt riktig. Jeg reflekterte litt over det allerede i innledningen til en bok du viser en god del til, Det religiøse Norge fra 1977. Stilisert så kan en forestille seg en liten strøm av kristne studenter fra Sør- og Vestlandet som setter kursen til Oslo eller Bergen for noen og møter en ny marxistisk samfunnsanalyse, både i fag og liv. Burgers tilrettelegging åpner for konkret kirke- og religionskritikk, men religionen som livsholdning og livstolking kunne overleve. Og marxismen kunne brukes som en samfunnsanalyse uten å dominere livssynet totalt. Jeg har ikke sagt noe om Hognestad-saken. Jeg var fjernere fra den, engasjert i empirisk sosiologisk arbeid og bleieskift i Stavanger og etter hvert i Kristiansand. Kirkelig så har selvsagt, som det har vært berørt tidligere, Hognestad som Skjeldrup bidratt til å vedlikeholde og styrke folkekirken. Som sosiologisk håndverk har jeg nok alltid holdt en liten knapp på Olaf Ågedals framfor Helge Hognestads analyse av forkynnelsen, og jeg deler nok også noe av Olaf Ågedals kritikk av Hognestads arbeid, både det brede legitimeringsbegrepet, der det er vanskelig å unngå legitimering, og det litt abstrakte kallet til kontinuerlig oppbrudd. Jeg må nok si at det kombinerte den gangen en veldig sterk sympati for Helge Hognestad som person, med et til dels kritisk syn på enkelte sider ved hans arbeid. Men på et mer generelt plan, så er det ikke vanskelig å si seg enig med Ulstein i at all oppmerksomheten omkring Hognestads avhandling, den bidro til å utvide synsfeltet for teologer og predikanter, så de ble
mer oppmerksom på hvor viktig det er å kjenne konteksten gjennom dialoger med samfunnsvitenskapen. Og det er verdifullt at Ulstein har gitt en grundig og samlende framstilling av Hognestad-saker, selv om en landsens sosiolog noen ganger kan finne de teologiske rundgangene nærmer seg irrganger. Ulstein har ikke pretendert å komme med en heldekkende framstilling av norsk religions sosiologisk historie. Han avgrenser i tematikk til dialoger mellom teologi og sosiologi, og han avgrenser i tid, selv om han strekker 70-årene utover. Dermed, og det er et bevisst valg fra forfatterens side, men da faller jo også mye empirisk orientert religionssosiologi fra de siste 40 år utenfor. Og jeg kan jo si hva jeg synes at kanskje den empirisk orienterte religionssosiologien er den mest interessante faglig og samfunnsmessig, uten at jeg dermed synes at forholdet mellom teologi og sosiologi er blitt uinteressant, så er det dog en liten del av bransjen, så å si. Så en oppdatert norsk religionssosiologisk historie er jo enda ikke skrevet, men Ulsteins bok blir et veldig viktig kildeskrift hvis noen skulle kjenne forfatter Kalle. Takk. Takk skal du ha. Pål, du må sette deg på stol nummer to fra der. Og så, Jan Ove, må du komme fram her, sånn at du også kan være fremme i panelet. Jeg vet ikke hvor sprek du er til å komme. Oi, oi, oi. Du bestod testen. Ja. Så du... Det begynner å minne om storleken, dette her. Jeg hadde tenkt Jan Ove der, men du sitter på... Ja, fint. Så kan de sitte ved siden av hverandre, som er de to hovedpersonene her i dag. Jeg vet ikke, Jan Ove, når du hører Pål snakke nå, om du har noe å kommentere til det? Ikke annet at jeg er hjertelig enig med alt mesteparten han sa. Og kanskje en liten kommentar til slutten. Altså, jeg har vært nesten pålagt å fortsette etter 1985. Og det var et forferdelig arbeidsomt sak, fordi jeg måtte sette meg inn i det saken som skjedde. Og jeg hadde kanskje bare 5 sider på å bruke på det. Og hvis noen, og kunne nesten bli en heilig bok, hvis den skulle fortsette med det der. Så jeg gjorde en veldig kort prosess ved å stele en del hovedpoeng fra Pål Repstad, som noenlunde dekkende for det som hadde skjedd, også det empiriske Sørlandsprosjektet, og også stilte jeg noen spørsmål til det siste boka til Jan Olav, ja, en gammel kollega, så jeg tillater meg å bruke fornavn, og Pål, men fra 80-tallet. Altså problemstillingen fra 80-tallet reiste den nye konteksten. Så jeg var veldig tilbakeholden med å fortsette ut i det her. Altså. Det var en plage, og det var det var mer arbeidskrevende enn det kastet av seg. Da spør jeg deg, Helge Hognestad, når du hørte Pål Repstad nå liksom kommentere det religionssosiologiske i denne framstillingen, har du noen merknader til det for din del? Nei. Nei, det var et greit svar. Akseptert og funnet brukbart. Godkjent, altså. Godkjent, ikke sant. Det er jo veldig spennende, da. Vi har jo andre representanter her for dette miljøet som er nevnt. Knut Lundby, se der nede, og Olaf Ågedal. Jeg hadde en liten prat på telefon i går med Olaf, og lurte på om du, sånn ex-auditorio fra auditoriet, det betyr at du må gå fram til talerstolen der, eventuelt hadde noen merknader du for din del. Du har vært veldig mye fremme i... Skjedde en liten ulykke... Ja, jeg har den kommentaren at nå snakker vi mye om historie og ting som skjedde for 30 eller 50 år siden, men jeg kjenner igjen veldig mye av den problematikken i dagens debatt, eller kanskje vi heller si mangel på debatt om kirkas forhold til
samfunnsvitenskap. Og det henger sammen med at en del av de erfaringene som vi tidlig gjorde, for eksempel denne undersøkelsen til Knut Lundby om det frivillige kirkemøtets politiske sammensetning, det ble jo forsøkt stoppet. Altså, offentliggjøring ble forsøkt stoppet. Argumentasjonen var at de som hadde betalt for det, eide resultatet. Og det satt en skrekk i oss når det gjaldt å gi organisering og institutionalisering av forskning hos de som hadde makt og penger. Og at vi måtte finne andre former for forankring. Så det førte videre inn i debatten om når kirka opprettet kirkeforskning i akkurat 30 år siden, så var perspektivet helt klart at det skulle være en uavhengig stiftelse. Og det var også, når du leser Berge Følles i klangfulle beskrivelser av hva man skulle drive med, så var det samtidsforskning og et bredt perspektiv på kirke og teologi, og ikke bare det som en Thomas Luckmann, som blir ofte beskrevet sammen med Peter Berger, har beskrevet kirkesosiologien som en skrekkeksempel på en sånn markedssosiologi som bare bruker data for å fremme organisasjonens egne litt snevre målsetninger, det som er målbart. Så det var et helt annet perspektiv som Hognestad løftet fram, og jeg synes at dette finner noe gjenklang rundt omkring på faginstitusjonene, men jeg synes ikke at kirkerådet ligger på samme refleksjonsnivå som denne debatten hadde for, la oss si, 30 år siden. Så det synes jeg egentlig er grunn til å reise noen diskusjoner på nytt. Hvem er det som bestemmer problemstillingene? Hvor radikale er egentlig de spørsmålene som samfunnsvitenskapen kan reise? Nå skal ikke jeg si mer. Nei, men det var mye du fikk sagt der. Og kirkerådet er til stede her, er det ikke det? Så det vil være mulig å ta med seg ditt innspill tilbake ditt. Nå ser jeg litt på klokka og er urolig, for vi har sagt at vi skal være ferdige til klokka 9. Og tanken er nå at vi altså har en innspillsrunde nummer 2, som da går på den mer sånn kirkelige teologiske prosessen. Og så har jeg tenkt, etter at vi er ferdige med den sekvensen, at vi tar en liten pause, og at de da som er interessert i å si noe, spørre om noe, kommentere noe, gis anledning til det, ut fra en liste som jeg da legger fremme her. Og så vil vi helt til slutt, Helge, igjen komme tilbake til deg og spørre litt hvor du er nå for at vi skal gå videre. Og da har vi altså sekvens 2, som du, Jan Ove, har tenkt at Guri Gunnes kunne... Gunnes vil si noe om. Du er prest, du er førsteamanuensis i diakoni ved VID, diakonhjemmet. Og du er... Da også en som er fremme i din fremstilling, ikke sant, Jan Ove? Før du sier noe, Gyrid, er ikke det korrekt? Ja, god. Gyrid, har du med i ditt arbeid? Gyrid har studert Helge Hornstad. Og når det visste at hun studerte helt på begynnelsen av, og ikke bare helt på slutten, så inviterte henne straks inn i panelet. Ja, altså vi holder på med jeg og Hans Dyfors Sansen holder på med en artikkel om Helge og hans teologi basert på intervjuer med Helge selv og tilgang på hans personlige arkiv. Men det er ikke det jeg skal snakke om nå. Jeg vil gjerne begynne med å gratulere Jan Ove Ulstein med et stort arbeide og en viktig bok. Det er på høy tid at Hognestads avhandling og resepsjonen av den gis en seriøs behandling i norsk teologisk historie. Og det har Ulstein nå sørget for. Tusen takk for det. Boken er også en viktig kilde til norsk religionssosiologi i årene før Hognestad. Avhandlingen plasseres innenfor en faglig og kirkepolitisk kontekst. Selv så var jeg en måned gammel da Hognestad disputerte. Så min generasjon har ikke førstehånds kjennskap til landskapet Hognestad, og hans meddebattanter levde i. Jeg heller debatten om forholdet mellom sosiologi og teologi i forkant. Det er derfor viktig at noen har samlet, slik at dette ikke bare forblir anekdoter og glimt fra fortiden som forsvinner med personene, men gis en samlet problemstilling.
Ulsteins bok er derfor et viktig bidrag til norsk kirke- og dogmehistorie og religionshistorie, og det er jeg takknemlig for at han har skrevet. Noe av det mest interessante med Ulsteins bok er at han løfter frem og drøfter Eva Lundgrens diskusjon av Hognestads arbeid. Lundgrens nærvær i boka synliggjør hvor dominert av mannlige stemmer kirke og teologi har vært helt frem til vår egen tid. Hennes kritikk viser at hvordan man skal forhandle det å både være innenfor en organisasjon og samtidig kritisere den, ikke har noe endelig svar. Og dette er spørsmål som både den skjeve teologien og feministteologien viser et mangfold av posisjoner i forhold til. Boken er derfor viktig for å dokumentere og diskutere en avhandling som rystet norsk kirkeliv på en måte som få andre avhandlinger har gjort. Men som domprost Stig Legdene i Tromsø og jeg argumenterer for i dagens Vårt Land, så er saken også en etisk side. Og jeg vil understreke at det er et etisk spørsmål. Og denne etiske siden går utenpå spørsmålet om å dokumentere og diskutere fortiden. For det er nå, i 2023, i Hognestads 83. år, på høy tid at den norske kirkes ledelse ser kritisk på sine forgjengeres behandling av Hognestad i etterkant av avhandlingen og i tiden som prest på Høvik. For at nye tanker skal kunne tenkes, kan det ikke kreves at det som står på spill er ens bekjennelse og ordinasjon, og at det settes spørsmålstegn ved det, og som en følge av det, ens karriere og personlige økonomiske sikkerhet. Du kan ikke tenke nye tanker hvis du er redd for å miste ordinasjonen. Behandlingen av Hognestad viser med all tydelighet at den norske kirke i 1978 og i årene etterpå ikke tok vare på eller verdsatte fagpersoner som brakte inn nye perspektiver i den kontinuerlige samtalen mellom evangelium, tradisjon og samtid. Det bør dagens biskoper si unnskyld for. Den større rammen for dette engasjementet fra min side er et forskningsprosjekt som professor Inge-Marie Lid, professor emeritus Hans-Dyfoss Hansen og jeg er i gang med, hvor vi systematisk innhenter historiene fra mennesker som hadde et kall til prestyrke, men som opplevde ekskluderingsmekanismer knyttet til kjønn, legning eller funksjonsnivå fra biskoper eller teologiske utdanningsinstitusjoner i årene 1970-2022. Hognestads skjebne er i dette perspektivet spesiell, fordi det tross alt handlet om teologisk uenighet. Det er uhyre viktig at for svært mange av dem som hadde et kall fra Gud til prestekallet, ble ikke unnt det privilegiet det tross alt er å bli ekskludert fra kirkelig tjeneste på grunn av sine meninger. For svært mange handlet det om å elske en av samme kjønn eller ha et barn uten å være gift. Og i dette prosjektet vil vi lytte til disse stemmene og bringe dem frem i offentlighetens lys. Ulsteins bok viser at Norske Kirke lyktes på mange måter i å forhindre at Hognestad fikk en karriere hvor han kunne bruke sine intellektuelle og analytiske evner. Han ble presset ut av stillingen som prest på Høvik, og han fikk ingen akademisk karriere og slik en mulighet til å videreutvikle sine ideer i dialog med nyere utvikling innenfor religionssosiologi og nyere teologiske retninger som ny materialisme eksempelvis. Og en av grunnene til dette kan være at Hognestads avhandling er kompromissløs akademisk og ikke tar strategiske eller identitetspolitiske hensyn. For Hognestads avhandling og resepsjonene, den kan ikke innpasses på den svært velkjente aksen liberal-konservativ i det kirkelige landskapet. En av grunnene til det kan være at den kom for tidlig. Frigjøringsteologien som senere slo gjennom på TF hadde enda ikke funnet fotfeste der, og kanskje ville ting ha sett annerledes ut
hvis avhandlingen hadde kommet bare noen år senere. Men at den ikke lar seg innpasse i det tradisjonelle, i en tradisjonell akse slik vi kjenner den, viser jo bare at kallet til kritisk selvrefleksivitet gjelder oss alle. Det finnes ingen posisjoner eller makt som er fritatt fra kritikk, selv ikke for oss med selvbilder av å være kulturåpne og liberale. Selvsagt må det være slik, men strategisk lurt, det er det ikke. Men alle som lever, profesjonelt eller privat, i en livslang relasjon i nærhet til evangeliet, vet at i kristen tro så er forholdet mellom å lykkes og det å mislykkes langt mer komplekst og mangfoldig enn det er i den sekulære verden. Uten Jesu død, ingen oppstandelse. Så selv om kirken lyktes i å frata Hognestad karrieremuligheter, så er det umulig å se for seg i dag en kirke og teologi uten den intellektuelle og politiske ånden som kunnskapssosiologien hentet sin kraft fra. De kontekstuelle teologiene, feministteologien, den skjeve teologien, økoteologien, urfolksteologien, teologiene fra det globale sør, har plassert menneskelig erfaring i kjernen av hva teologisk refleksjon handler om. Disse teologiene og dialogen med dem fyller også den skandinaviske skapelsesteologien, homegrown, vår egen kontekstuelle teologi, med nytt liv. Gjennom dette så har sekulariseringsprofetene blitt gjort til skamme. Kirken har fått nytt liv. Teologien er et selvfølgelig universitetsfag også i det tredje årtusen. Og det har skjedd fordi teologien maktet å gjøre menneskelig erfaring til et gyldig sted for å skape teologisk kunnskap i dialog med ulike stemmer, tradisjon og bibeltekst. Det undervises i dag i kunnskapssosiologi ved alle de tre teologiske lærestedenes teologiske doktorgradsutdannelser, hvor PhD-kandidater møter et mangfold av teorier og metodiske tilnærminger til å studere kristen tro i all sitt mangfold. Hognestad skriver i sin respons til disputasens opposisjoner, citat, «Jeg har så å si løftet kirken opp fra sin teologiske ramme og betraktet den fra en synsvinkel jeg ikke var vant til som prest. Jeg har sett en side ved forkynnelsen som ingen prestelærer kunne vise meg.» Sitat slutt. Hvis en teologisk PhD-stipendiat i dag hadde formulert seg slik i et vitenskapsteori-paper, så ville jo vi som er lærere tenkt, nå har du skjønt noe grunnleggende om hva teologisk forskning skal handle om. For teologisk forskning skal jo være ny vin i nye vinsekker, selv og også når vi ikke er sikre på om smaken er en vi kjente fra før. Hvis ikke, så kan vi jo godt legge ned teologien som akademisk fag og bare bedrive kirke. Og jeg tror de fleste av oss, særlig alle skeive, kvinner og alle som har erfaringer som på en eller annen måte har vært marginalisert, vet at det hadde ikke gått så veldig bra. Det er ved å bejage friksjonen mellom det vi tror vi ser og det som det er mulig å se, at vi oppdager teologiens bankende vitenskapsteoretiske hjerte. Nemlig det at teologi er aldri mer enn en øvelse i metaforisk tenkning. Spenningen mellom katafatisk og apofatisk må aldri løses ut, fordi det er Gud det første bud ber oss om å holde hellig, ikke teologisk konseptualisering, luthersk eller ikke. Hognestads avhandling er slik et pionereksempel på hvordan det å skape friksjon mellom teori og empirisk materiale gjør at beskrivelsen av verden bedre kan ære verden i all sin kompleksitet og mangfold. Det burde kirka og det teologiske akademiet ha sett
i 1978. Verden har gått fremover når det gjelder akademisk forskning, sitt forhold til tverrfaglighet og teoritilfang. Legden og jeg oppfordrer dagens biskoper til å vise at kirken også har gått fremover ved å ta selvkritikk, ved å selvkritisk spørre om ledelsen burde handlet annerledes i 1978 og i årene rett etter det. Takk. Ja, det er vel, så vidt jeg kan se, ingen av dagens biskoper som er til stede her. Men jeg så på lista over deltakere at det var en som var eldre biskop og som har blitt omtalt tidligere i dag, som ville være til stede. Og min opplevelse av situasjonen var da at det ville være veldig merkelig om vi ikke benyttet denne anledningen til også å la Andreas Aarflot få si noen tanker i et historisk perspektiv på det som da står i fokus nå. Helge Hognestad, hans teologi og også hans forhold til sin tjeneste som prest i den norske kirke. Jeg hadde egentlig tenkt at vi skulle hatt en liten kommentar under her, men jeg ser på klokka mi at alle som har lovt at de skal holde på i 5-7 minutter og sånt, går litt over det. Så vi er på grensen mot å tenke at vi nå hører på Aarflots innlegg, og så sonderer vi litt terrenget hvordan vi nå går videre etter det. Men jeg vil først, Andreas, få lov å takke deg for at du har kommet her til å være sammen med oss og er villig til å si noe. Jeg har ikke oversikt over hva du vil si, men jeg ser frem til å lytte til det, og så kan vi også ha det med oss i den videre diskusjonen. Vær så god. Ja, jeg vil gjerne også si en takk til Ulstein, fordi han har levende gjort den historien som foregikk i tiden omkring 1980, og samlet så mye stoff som da er systematisk organisert. Det jeg har på hjertet er i grunnen bare, det er to ting som jeg føler at jeg har lyst til å si litt om. Det ene er selve fremveksten av den kirkelige religionssosiologi. Ulstein har jo nevnt som et lite gløtt gjennom et sprekk i et åpent vindu som kom med reformkommisjonen fra 1965, hvor mandatformuleringen ble sitert i hvert fall delvis i avhandlingen. Og jeg gjentar den, for den sier litt om hva vi var opptatt av med arbeidet vårt om kirkens reform. Kommisjonen skal blant annet gjennomtenke kirkens stilling i dagens samfunn og vurdere det behov og muligheter som finnes for reformer som kan bidra til at kirken blir bedre i stand til å fylle sine oppgaver i vårt folk. Og så kommer en viktig setning. Arbeidet bør særlig ha for øye kirkeorganisasjonens tilpasning til samfunnsstrukturen. Det var det lille glimtet. Og det mandatet var det faktisk meg som formulerte. Jeg stakk i hånden på Hans Haus fra Stavanger, som var bispedømmerådsmedlem, og han bar det fram i forsamlingen. Og der fikk vi da en liten gløtt av det. Og når vi kommer senere til selve betenkningen fra reformkommisjonen, så hadde vi utbrodert dette litt nærmere i et av kapitlene, at utfordringen i vårt nye samfunn, står det i kapittel 3, det kan vi nevne i tre punkter. Kirken A, kirken er sendt til samfunnet, og B, kirken er en del av samfunnet, og C, kirken har en kritisk funksjon overfor samfunnet. Og vi kom videre til å understreke at det er nødvendig at disse punktene ses i sammenheng
men de må ikke blandes sammen, de må skjelnes imellom dem. Og vi skrev til slutt i det avsnittet, kirken opptar i seg impulser fra de samfunnsforhold som den arbeider under. Samfunnselementet i kirkens virksomhet er sterkt og trenger en kontinuerlig justering. Så det var altså ansatser i reformkommissionens arbeid som jeg fikk være en del av den gangen. Og dette ble videre utdypet i den følgende utredningskommisjonen som ble etablert da i 1969 og leverte sin innstilling i 1973, og hvor da mindretallet som Ulstein refererte, som da hadde et kapittel om samfunnsanalysen, Bård Arthur Berg, den frittalende redaktør i Dagen, og Otto Hauglin og jeg var mindretallet, og som da var enda dristigere i beskrivelsen her, og snakket blant annet om at kirken står i fare for å bli en privatisert institusjon og ikke en myndig, kritisk og våken partner til de andre samfunnsinstitusjonene. Bare for å sette det i relief. Det andre som jeg vil legge vekt på for min del, det er jo det som også Ulstein skriver om, det er at min rolle var jo bestemt av det mandat jeg hadde fått som biskop og som bispevisitasreglementet legger på en biskop. Det står der, du skal rekke Herrens menighet, ordets brød, og gi vel akt på deg selv og hele den jord som er deg betrodd. Du skal ta vare på den apostoliske lære etter vår kirkes bekjennelse, og rettlede og oppmuntre Herrens tjenere i menigheten. Og du skal utføre din tjeneste med troskap, og sammen med dine medtjenere legge vekt på å fremme og bevare enheten i Guds kirke, til pris og ære for hans hellige navn. Ulstein skriver at her er kan en kunnskapssosiologisk plassering være opplysende. Det er en embetsmessig forplikting biskopen utfører. Det er hans ansvar. Til det må han bruke sitt teologiske skjøn. Og jeg følte meg, får jeg si, hele tiden bestemt av og handlet under det ansvar og det oppdrag som min kirke hadde gitt meg og som ble lagt på meg ved bispevigslingen. Og jeg prøvde å utmynte det ansvaret på en forsvarlig måte, og jeg skrev i påtegningen til departementet at dette var ikke til forkleinelse for det engasjement som Helge Hognestad viste. Jeg skrev der, bare siterer ganske kort, det har ikke uten videre vært noen lett sak å trekke konklusjonen av disse overveielsene av mine kritiske merknader til hans teologi. På den ene side har jeg stor respekt for Hognestads ærlige og åpne holdning. Jeg finner at han har stilt en rekke viktige, kritiske spørsmål, især til kirkens forkynnelse, som vi ikke bør gjøre oss for fort ferdige med. Jeg tror også at hans analyse av kirkens sosiale betingethet er nyttig, og jeg har ikke tatt anstøt av hans samfunnskritiske utgangspunkt. Men så gjentar jeg da at den analyse jeg har gjort, den tvinger meg til å komme til den konklusjonen at jeg ikke kan anbefale at han blir tilsatt. Nå har vi vært med på en historisk begivenhet. At to som har stått mot hverandre i det offentlige rommet og i det kirkelige rommet i en veldig vanskelig og utfordrende situasjon, befinner seg i det samme rommet. Hensikten med dette møtet har ikke vært et forsoningsmøte.
en forsoningshensikt. Hensikten med møtet har vært å få belyst din rolle, Helge Hognestad, i lys av den måten som Jan Ove Ulstein har beskrevet din teologi og din erfaring fram til begynnelsen av 1980-tallet. Jeg hørte deg nå slik, biskop Aarflot, som det du gjorde og tenkte den gangen var slik du fortsatt tenker. Du hadde i hvert fall ingen åpning for en kritisk vurdering av det i lys av historien som har gått imellom. Vi har ikke forberedt dette spørsmålet eller den videre dialogen mellom oss. Vi er litt på gyngende vann, hva heter det for noe, gyngende grunn her nå. Men hvis du hadde noe å si, for eksempel til den måten som Gyrid nå nærmet seg virkeligheten på, hva ville du si til oss da? Du behøver ikke å si noe i det, for vi har ikke forberedt det. Nei, jeg har ikke, noen merknad til det. Nei. Da konstaterer vi det forholdet. Det vi da også konstaterer er at det da er nytenkning i kirken. Følte du, og da er vi tilbake til deg, Helge, da, at det var folk i kirken som støttet opp om deg langs sånne linjer som det Gyrid sier nå, eller er det helt nye toner? Det var jo mange mennesker rundt omkring. Folk i Høvik og folk som skrev til meg og var takknemlige for det som jeg stod for og hadde gitt uttrykk for. Men det var lite støtte i kirkeledelsen. Ja. Ja, nei, så tenkte jeg vel kanskje, Jan Ove, sånn, nå i lys av den tilnærmingen som Gyrid her nå gir, har du noe å tilføye i lys av det? Du har sagt altså at det var en stor oppgave å skulle utvide perspektivet framover, men er det... Mesteparten av det Gud sa var sånn som ikke er behandlet i min bok. Så da må jeg plutselig skifte hatt og være kommenterende systematisk teolog og ikke teologihistoriker. Det er to litt forskjellige roller. Altså systematikeren kan nok spores i det jeg skriver. Vi er aldri kvitt for egen identitet. Men jeg er ikke helt sikker på om den offisielle unnskyldning, den tror jeg er veldig vanskelig å plassere. Hvem skal be om unnskyldning for hva? Skal Oslo biskop gjøre det for det han gjorde i forhold til det der? Det er noe der som er ikke helt. Men ellers så ser jeg at Helge Hognestad sin teologi også er en del av den rørsla som der den tar praksis på alvor, og det å folk erfaring på alvor, og som du skildrer i forhold til de forskjellige teologene. Jeg har ikke noen aversjon mot noen av dem. Det får jeg vel bare tilstå. Kan jeg bare forføye til... Jeg har også lyst til å bare kommentere det som Gyrid snakket om her. Fordi du hadde et sitat av meg, jeg kan ikke huske noe det var, men det var noe med at sosiologien hadde hjulpet meg til å løfte opp perspektivet. Og det er den følelsen jeg har. Altså, jeg er ingen sosiolog, og sosiologer kan kritisere meg for metoder og alt mulig, men kunnskapssosiologien ble en hjelp, redskap til å forstå den kirka hvor jeg var vokst opp. Jeg var prestesønn, hadde liksom fått inn det der med mors melk og fars det og alt, så jeg hadde det med meg, og så kom kunnskapssosiologien som et hjelpemiddel til å se den institusjonen fra litt avstand, og det var en fantastisk frigjøring for meg personlig. Altså, jeg har sikkert dummet meg ut når det gjelder metode innenfor sosiologien og alt det der, men for meg personlig så ble kunnskapssosiologien en fantastisk frigjøringsprosess. Det var viktig, og det hadde du fanget opp, og det er
Det synes jeg var viktig. Nå sitter religionssosiologiprofessoren her. Jeg vet ikke om du... Kan jeg få etter... Jo, vær så god. Altså, jeg er enig med Guri i det hun sa. Du løfter blikket ved å bruke sosiologien, og selv om du skulle bli kritisert sønder og sammen på alt du ellers gjør, så skal du ha respekt for det. Ja, nei, spørsmålet var, du hørte han var veldig ydmyk på sine egne sosiologiske vegne her, hadde han nær sagt. Ville du, skjønner du hva Helge Hognestad sier med det? Altså at han anerkjenner at han ikke er sosiolog, men allikevel har brukt sosiologi? Ja, og det synes jeg jo er helt akseptabelt og legitimt. Det hender at... Og dette handler ikke om Helge Hognestad, for det er veldig mye godt å si om hans konkrete analyser av andakter, både metodisk og ellers. Og jeg kjenner igjen faktisk også for meg selv noen, jeg vil ikke si åpenbaringer, men noe bortimot som har gjort at sosiologiske perspektiver har noen ganger hjulpet meg også til å se klarere både når det gjelder samfunnsanalyse, men også i den grad jeg har analysert religion og kirke, det har jeg gjort nok så mye, så representerer det et perspektiv som er ganske verdt å ta med seg, og særlig som en form for korrektiv til en alt for selvgratulerende retorikk som du av og til kan finne hos kirkeledere som altså for eksempel en retorikk om tjeneste, og så vet du at de har alt for mye makt, de som er de ivrigste til å fremme en tjenestens retorikk, bare for å ta et eksempel på sparken. Det er jo et fagfelt til, Helge, som du var inne om, og det var jo det nye testamentet, Matteus. Nå er det en professor i nytestamentlig teologi blant oss, hvis ikke flere. Halvor Moxnes, har du noen merknader til det fagfeltet? Når jeg ser på avhandlingen til Helge Hognestad nå, mange år etter, så peker den framover til det som har skjedd i nytestamentlig forskning, nemlig at man har brutt med den modellen at den nytestamentlige forskning er en historisk disiplin, og der stopper den. Og så er det opp til systematikerne og praktikerne til å gå videre. Mens det som altså der har skjedd er jo noe av det som du gjør, nemlig å se at eksegesen, fortolkningen, blir jo formet av de teorier og de erfaringer som man har. Og derfor har man da fått dette som Gyrild snakker om, de ulike formene for eksempel feministisk teologi, frigjøringsteologi og skjev teologi. Og det som er det interessante når jeg ser på avhandlingen nå, er at til Matteus-delen så har du en metodisk innledning som Jakob Jeivel kunne ha skrevet, med en historisk-kritisk forskning, formhistorie og redaksjonshistorie, som er det perspektiv du legger på det. Mens når jeg ser på den siste delen av hva er det du har lært av Matteus evangeliet, så er jo det frigjøringsteologi. Fordi at det er hvordan da Matteus i sin beskrivelse av Jesus er den som da løfter opp mennesker, frigjør mennesker, og i protest mot de strukturene som de er omgitt av. Og dette er jo nettopp noe av det som da frigjøringsteologien gjorde ved å kombinere bibellesningen med perspektivet nedenfra.
Og derfor så tror jeg at jeg ville ha, hvis du skulle ha skrevet avhandlingen om igjen, så ville jeg ha skrevet en annen metodisk innledning, som nettopp da med utgangspunkt i frigjøringsteologien og å lese Bibelen med menneskers erfaringer. Og så da å kjenne igjen de erfaringene som Matteus vil bibringe sine lesere gjennom fortellingen om Jesus. Så på en måte så er da den metodiske innledningen din tradisjonell, men samtidig så peker den altså fram mot nettopp noe av det som har skjedd i nytestamentlig forskning efter at du skrev. Du nikker bekreftende her, Helge. Og hvis du kunne skrive om igjen, hvis vi kunne skrive historien om igjen, ikke bare doktoravhandlingen din, hva ville du liksom ha gjort da? Ja, jeg vil nå komme til slutten. Nå er jeg nærmere oss slutten. Jeg vil se på klokka, men jeg vil nærme oss slutten. Siste, vi er på vei inn i den siste runden. Ja, ja. Nei, altså, jeg har jo fortsatt livet mitt utviklet og gjort nye erfaringer med det grunnleggende som jeg hadde med meg den gangen fra 1978. Det var jo det med erfaringens betydning. Og det har jeg fortsatt med meg. Nå, den gangen så var altså et sånt marxistisk samfunnsteori det redskapet som var tilgjengelig for meg den gangen til å sette det hele arbeidet inn i et større sammenheng. Altså en kritikk av den nåværende samfunnsstruktur som setter profitt fremfor menneskeverd, eller miljøvern, eller klimaspørsmål. Sånn sett så var det redskapet som lå i tiden i 70-årene og etter 1968 og sånn. Så da, jeg var ikke mer reflektert enn at jeg grep det materialet. Men i dag vil jeg ha mye mer fokus på det med åndelig utvikling, altså bevissthetens utvikling. Fordi jeg tror det er sånn at vi står midt i evolusjonen. Vi er ikke ferdig utviklet. Vi har store områder, store felt inni oss som enda venter på å utfolde seg. Og da ser jeg på en person som Jesus. Han var våken. Han var våken på alle indre områder, som også Buddha og andre opplyste har vært. De har vært våkne på alle indre områder. Så i dag vil jeg nok heller ha skrevet en innledning eller hatt det perspektivet, og at utfordringen vår som vi har fra Jesus fra Nazaret, det er å våkne, rett og slett våkne til den vi har potensialet til inni oss. Nå har jeg nettopp utgitt en bok som ligger der nede. Hvis noen er interessert i å se den, så kan jeg bestille fra forlaget. Det ligger adresse der. Den har jeg kalt Jesus døde ikke for våre synder. Han vekket oss. Og det er det perspektivet jeg, som for meg er blitt viktig i det nytestamentet, som også Matteus formidler, ikke minst Paulus formidler det. Altså et kall til å vekke, altså et kall til å våkne, slik at vi får kontakt med det dypeste inni oss, nemlig vår guddommelighet. Altså den der ideen av at mennesket er en synder som trenger at Jesus kom for å sone for våre synder, må vi bare slutte med. Det må vi legge bort, fordi den hindrer oss i utfoldelse av våre indre potensialer. Nå er det på tide å våkne opp.
når du snakker sånn som du gjør nå, jeg vet ikke, Gyrid, gir det gjenklang hos deg i forhold til din teologiske tilnærming, den måten som Helge snakker på nå? Nå må du snakke med mikrofonen i hånd. Både og. Jeg tenker at det absolutt gir gjenklang i forhold til å gi erfaringen og gi menneskeverd. Det tenker jeg at er på en måte en vending som har skjedd innenfor teologien, innenfor religionsvitenskapen. Så det gir absolutt gjenklang. Jeg bruker ikke akkurat de samme ordene, men jeg tenker absolutt at det gir... At det gir absolutt også mening, ja. Og at det handler om å på en måte tenke om mennesket som myndig i sin egen tro, og tenke det at... altså egentlig har det jo alltid vært sånn, ikke sant? At man har jo alltid, altså, man har jo alltid tatt imot troen, og det har gitt mening ut fra de erfaringene, ut fra på en måte hvem man er som person, men på en måte teologisk sett så har man på en måte bare studert tro som tilslutning til dogmer, men det å være troende menneske har jo alltid vært en type legering av ens personlige erfaring og det man har møtt fra institusjonen. Så det er på en måte bare å gyldiggjøre den erfaringen som jeg tenker at alltid har vært der som troende da. Men da har jeg en utfordring, føler jeg, og dette synes jeg vi gjerne skulle ha snakket mye mer om, men det får vi ikke tid til nå. Men når du snakker sånn som du gjør utifra din erfaring og opplevelse, og jeg har vært sammen med deg i mange sammenhenger, og vi har vært til stede på forskjellige former for arrangementer, og har også vært sammen i åndelig forstand på forskjellige former for messer. Men det er en ting som jeg personlig føler blir en grunnleggende utfordring, og hvis jeg tillater meg da å anta at det ville vært nesten enhver biskop som du ville ha snakket med, så den måten som du snakker så absolutt om å skrinlegge forsoning er for meg et teologisk grep som jeg ikke kjenner meg igjen i, ikke fordi det er et spørsmål om tilslutning til en lære, men som en dyp eksistensiell virkelighet. Det har noe med å oppfatte at mine mangler og de tingene som jeg møter i min hverdag og mine begrensninger møtes av en type nærvær og kjærlighet og nåde som bærer i seg en forløsende og fornyende kraft. Så jeg forstår at det går an å tenke annerledes om dette, men at den skal behøve å sette strek over det som noe kirken ikke lenger kan holde fast på, står for meg som en unødvendig konsekvens, gode venn, av din måte å nærme deg den åndelige virkeligheten på. Jeg setter ikke noen strek over din måte å oppleve det på, men at du feller en teologisk, hva skal du si, dom eller over min type åndelighet, som jeg opplever som frigjørende, eksistensiell og nærværende, det opplever jeg utfordrende, for å være helt ærlig. Gyrid, du ville... Ja, altså jeg vil bare føye til at det er jo veldig viktig å huske på at det går jo ikke noe rett linje fra de bibelske tekstene til teologien når det gjelder korset eller forsoningen, ikke sant? Gjennom teologihistorien så er det jo et mangfold av måter å forstå korset på. Vi snakker jo da om den objektive forsoningslære, den klassiske forsoningslære, den subjektive forsoningslære, ikke sant? Dette er jo på en måte spørsmål som teologer har slitt med i 2000 år. Sånn at, og jeg tenker det er jo veldig viktig å på en måte sette Helges språk om det inn i et mangfold da, av måter å snakke om korset på, og si det, og være veldig tydelig på at det er på en måte ingen av oss som har liksom klart å finne den endelige teologiseringen av dette mysteriet, at vi har en Gud som både er Gud og som dør på korset. Sånn at det er på en måte noe med å liksom bringe frem det mangfoldet da, ikke sant? Det er ikke enten eller her, og jeg tror det er veldig viktig at selv om vi kan tenke at vi på en måte har en identitet i en luthersk kirke og er glad i den, så er et hvert teologisk skjema er et skjema som kommer fra en tid, det ga mening i en tid, det ga mening i noen, ut fra noen sosio-kulturelle forutsetninger, men til syvende og sist så er jo
Gud ett mysterium, ikke sant, som överskrider disse teologiska schemana som vi lager och som jag sa inlägget mitt och som jag menar djupt sett teologi är en övelse i metaforisk tale. Så att det, ikke sant, vi kommer aldrig förbi metaforerna då. Ikke sant, och därför måste vi kanske la ett mangfold av metaforer stå vid sidan av varandra och för någon ger det att snacka om försoning mening, för andra ger det inte mening. Och jag tänker i vart fall att särskilt i vår kyrka, den lutherska kyrkan som har väldigt vektlagt den individuella försoningen med Gud, så har vi ju blivit fundamentalt utfordret av frigöringsteologin från sör som nettop har pekt på detta här också som en typ av politisk och strukturell dimension då, och det har skett sedan 78. Paul Bamor och så Jan Ove, så detta blir sista inlägg från deras sida då, och så ska du få ordet till slut igen. Ja, jag tror jag ska vara lite teologisk taus och känna min begränsning, men den samtalen vi har nu tror jag också det går an att belysa lite grann sociologiskt och historiskt. Alltså Helge Hognestad fick ju också på 70-talet och 80-talet teologisk kritik för att synd och försoning i stor grad blev borte i hans kristendomsfortolkning. Det skriver Jan Ove Ulstein om. Det som slog mig och som tydligvis har slått flera, bland annat Hallgeir Elstad, det är att det är någon paralleller mellan Hognestad-saken och helvetestriden med Kjellrup på 50-talet. För Kjellrup fick ju kritik för att ha fjärnat helvete. Men på samma måte som Kjellrup ettervert i forkynnelsens praxis fick följa nästan alla forkynnere i den norska kyrkan och väldigt många också i minoritetskyrkorna, så kan en konstatera att även om försoningsteorierna i lite snäver förstand stadiga kyrkliga bekännelser för övrigt som fortapelse och evig pine fremdeles är formellt, så är försoningsteorierna blivit stadig mindre framme i förkynnelsen i Norge, både i offerspråk och i juridiska termer. Det andra Jesusbilder, inte minst den klassiska försoningsteori, Jesus som tecken på att Gud så att säga vinner över död och fördärvelse, det andra Jesusbilder som dominerar. Jag vill inte vara sociolog, hvis jag inte gav dig en referens på det. Nils Terje Andersen, sognepräst i Vågsbygd, hade Olavs stipend för några år sedan och gjorde en egentligen lite påaktad men väldigt grundig och god undersökelse av Jesusbildene i NRKs radioandakter. Fulgte på många måter i fotsporene till Olav Fogedal och Helge Hognestad. Och där är det kanske 2-3 radioandakter av bortemot 100 som på en måte explicit tegner ett bild av Jesus som försoner med juridiska eller offerinspirerade termer. Så det var sociologens kommentar till detta. Varsågod. Detta här är en ganska viktig sak hvis du går också historiskt tillbaka. Alltså, hvis du tänker på korset och soning och offer och slike ting, så är det väldigt många betydningar som blir lagt omkring det. Korsets gåte snakker många teologer om, och så prøver han att finna en del forskjellige bilder. Paulus gör det for eksempel med dåpen, det är att dö med Kristus och stå upp med Kristus. Det är på en måte en forening där. Och vi brukar också andra bilder om disse tingene. Så det är egentligen ikke et problem, den del av teologiens och formanslivet sine fylde. Det är väldigt många måter att se samme hendinger på. Det som var problemet ditt, det var att du så avgjort avviste ett av dig, som tillfälligtvis är det som kyrkan står och fäller på i luthersk förstand. Där får vi en kollision där som är lite vansklig att undgå. Ja.
Ja, hva har vi hatt en liten runde og utveksling her nå, Helga? Og nå gir jeg siste ordet til deg før vi sier at nå vi over. Det blir ikke noe pause, det blir ikke noe innlegg fra salen. Jeg synes vi har greid å vært innom veldig viktige temaer her nå. Vi skulle gjerne hatt mye mer tid, men jeg tror vi skal slutte nå etter at du, Helge, kan få avslutte. Og så skal selvfølgelig være formell avslutning etterpå. Ja, det siste du sa. Altså problemet er at du avviste totalt ja. Den tolking ja. Som kyrkja er ja. Sentralt ja. Og det spennende ja. Ja. Men det jeg jo fullt bevisst at jeg ikke fullkommen at jeg en synder kan gjerne bruke et sånt ord strekker ikke til men jeg tror at jeg og alle andre, vi står altså, vi ikke ferdig utviklet. Vi står midt i evolusjon. Hvem Gud det er helt, det er fundamentalt viktig det du sier, Gyrid. Altså det er, vi aner ikke, vi forstår ikke. Vi må bare lære å forholde oss til det. På samme måte som vi tidlig i livet lærer å forholde oss til tyngdekraften. Så det de fleste av oss håndterer tyngdekraften. Og sånn tenker jeg vår utfordring er å forholde oss, lære å forholde oss til gudskraften, eller til skaperen, eller hva vi skal, som vi ikke greier å få inn og begripe i våre hoder. Jeg tror Jesu budskap, og det han brakte menneskeheten, det er at han flytter Gud fra der ute til der inne. Og den som tydeligst og tidligst levde det, det er Paulus. Paulus er ved siden av oss som Matteus, så er Paulus min store helt. Fordi han sier følgende, «Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg.» Det er et fantastisk utsagn. Altså han har kjent gudskraften inni seg. Og han har også vist oss hva veien er for å komme dit. For han sier jo i åndedrettet for setningen foran, «Jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg.» Så for Paulus er Jesu kors bildet på veien. Det er ikke en betaling for synder som vi har begått overfor en allmektig Gud, men det er rett og slett veien som vi trenger å gå alle sammen, korsfeste vårt ego. Det betyr ikke å undertrykke ego for all del. Ego må fungere, vi må ha et sterkt ego for å kunne fungere i denne verden. Jeg for eksempel nå må vite når toget til Hamar går. Altså, så mitt ego fungerer, og det må det. Men det er ikke ego, jeg-bevisstheten, som skal ta retningen, styre mine avgjørelser. Det er den indre Kristus, eller som Jesus sa, Guds rike, inni dere. Tusen takk. Ja, du ble... Jeg synes Rune Slagstad ga en veldig flott presentasjon av deg, først og fremst som forkynneren, og det var noe av det vi fikk oppleve nå fra din side, utifra din måte å forstå denne virkeligheten på. Så la oss nå gi deg en skikkelig applaus, Helge, for det du har. Og dermed, Simon, så overlater jeg ordet til deg igjen. Og Simon vil gi ordet til deg, vil jeg tro, Jan Ove. Så. Ja, da tenker jeg vi skal gi en samlet applaus til alle som har vært deltakere i panelet, og også de som har kommet fra salen. Tusen takk alle sammen. Jeg vil også takke alle dere som har kommet hit i dag. Det er utrolig gøy at det er så mange som tok turen på en mandag kveld. Det er jeg veldig glad for. Så vil jeg også takke Høgskolen i Volda for å ha samarbeidet om dette arrangementet.
Helt til slutt så tror jeg jeg vil be Jan Ove komme bort hit. Jeg har en bitteliten ting til deg. Gratulerer med boka, men også takk for et langt og godt samarbeid som jeg har satt stor pris på. En applaus for Jan Ove. Da føles det helt riktig å gi det aller siste ordet til Jan Ove, og så etter det så er arrangementet ferdig. Vær så god. Jeg synes dette har vært en kjekk kveld, og det som er poenget med å lansere en bok som et lanseringsseminar, det er ikke bare for å motta hyllest for det den har gjort, det kjennes godt. Jeg har fått mange gode ord, og jeg takker for deg. Men det er også fordi at her har vi et mangfold med ressurspersoner som kan kaste litt forskjellige perspektiv over en periode over et tema. Jeg vet ikke om dere tror at jeg er hyklersk, men jeg synes faktisk det er det viktigste i en sånn sammenheng. Og så har jeg lyst til å, bare en ting jeg har lyst til å si noe om her, det vil si to. Det første er at det som Rune Slagstad nevnte, at det bommet så totalt på, og sier at ingen har liksom, at han har teologene som ikke har hatt noen betydning. Jeg vil gjerne presisere det. Det er klart at det som skjedde omkring med offentlig framtreden i årevis og brytninger, at Helge Hognestad og det har betydning i norsk kyrkjeliv etterkant, det er ikke noe tvil om. Men det jeg sikta til, det var at den spesielle teologien som jeg kaller fram, destillerer i boka, den har ikke sett noen referanse til i noen faglitteratur. Det var det som var poenget. Men hans, de betydning, den skjer på en helt annen måte. Det var der jeg også ville ha sagt. Og så har jeg lyst til slutt få lov til å skryte av noen i forbindelse som er her, som ga et nydelig lite bidrag som vi refererte i boka, nemlig hvor nyttig sosiologien eller sosial analyse kan være fram og få fram gode poeng i bestemt kontekst, og som samtidig utfalder en bestemt overlevering. Halvor, hvis du nå tar imot hyllest, så må du se opp eller se blygt ned. Men altså, den Halvor Moxnes, han skriver om Paulus og i Korint, der det var nattverdmåltid, og der rike hadde sine ting, og de fattige kom sultne, kanskje rett etter fjørstjellet, hvis den er på Sunnmøre. Og det som blir viktig teologi i forhold til den overleverte nattverdsmåltida, det er vent på hverandre. Jeg synes det var et nydelig poeng, hvordan en sosial analyse får fram et vesentlig teologisk poeng som nettopp går direkte fra den overleveringen. Jeg synes det kan være siste ordet, at sosiologien kan forløse mye god teologi.